Dette en video som laget av NASA. Videoen viser endringer i konsentrasjonen av CO2 i atmosfæren gjennom et helt år. CO2 den klimagassen som mest påvirket av menneskelig aktivitet. Spredningen av CO2 styres av de store værmønstrene i den globale sirkulasjonen, og gassen holder seg dermed ikke på ett sted. Omtrent halvparten av CO2 som slippes ut fra forbrenning av fossilt brensel, forblir i atmosfæren, mens den andre halvparten blir tatt opp av naturreservater fra land og hav. Dette viser hvor viktig naturmiljøet som skoger, planter og hav er for opptak av CO2. Om våren og om sommeren, i den nordlige havkule, absorberer planter en stor mengde CO2 gjennom fotosyntese. Når sommeren over, begynner CO2 å samle seg i atmosfæren. Selv om dette forventede endringer, så ser vi at høyere konsentrasjoner av CO2 akkumuleres i atmosfæren hvert år. Dette bidrar til den langsiktige trenden med stigende globale temperaturer. Hei alle sammen, og velkommen til webinar om arealregnskap. Jeg håper alle ser greit og hører greit. Jeg heter Kristin Viggo Gaupset, jeg klimakoordinator hos Statsforvalteren i Oslo-Viken, og jeg skal lose dere gjennom de neste 2 timene og 20 minuttene. Regjeringen tydelig på at det å skape en økologisk bærekraftig samfunn gjennom blant annet en offensiv klimapolitikk og en forsvarlig ressursforvaltning viktig denne stortingsperioden. Det å verktøy som gjør det enklere å se sammenhengen mellom arealbruk og klima vil lette planleggingen for kommunene og tar oss et steg nærmere et økologisk bærekraftig samfunn. Som statens representant i fylket vi hos statsforvalteren veldig positive til at dette arbeidet med arealregnskap i gang i Viken. Sammen med Nedre Romerike Miljønettverk, Viken fylkeskommune og KS i Viken arrangerer vi derfor dette webinaret om arealregnskap. Vårt ønske at når dere avslutter dette digitale møtet i dag, så skal dere ha fått en kort introduksjon til konseptet arealregnskap, og hvilket kraftig verktøy det kan være for deres kommune, og en intro til det arbeidet Viken og noen av kommunene i Viken gjør med det. Vi nærmere 90 deltakere på webinaret i dag. En overveldende interesse, synes vi arrangørene. Og vi har nesten alle kommunene i Viken representert, og noen kommuner utenfor Viken. Og i tillegg så det andre offentlige organer, flere forskningsmiljøer og sivilsamfunn representert i dag. Velkommen til alle sammen. Og for at webinaret skal gå knirkefritt, så har vi noen få praktiske beskjed. Hvis dere har noe teknisk trøbbel, så det Martin dere kan kontakte. Vi skriver straks e-postadressen hans i kommentarfeltet her. Han har også deltaker i møtet, så Martin deres kontakt hvis det noe teknisk trøbbel. Chatten her kan dere bruke hvis dere har noen spørsmål. Da stiller dere de skriftlig, og så velger jeg ut de mest relevante og leser det opp. Vi tar liksom en bolk på 2-3 innledere, og så tar vi spørsmålet. Det lagt opp til en pause halvveis, så vet dere det. Og i dag blir det jo en kort introduksjon til arealregnskap, og det nok mye mer både å si og diskutere om det. Dette bare starten. Så derfor inviterer vi kommunen i Viken til en egen workshop om arealregnskap 2. september. Dere vil få høre mer om den workshopen før vi avslutter i dag, men både påmeldingen og program til den workshopen finner dere samme sted som dagens program, og vi linker til program og info om dagens webinar i chatten straks. Så, da kan dere bare lene dere tilbake og nyte denne faglige inputen, og så gir jeg ordet til Lillestrøm kommune og ordfører Jørgen Vik. Jørgen. Der. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen både til møte og for anledning til å si noen ord om hvordan Lillestrøm kommune tenker om arealregnskap.
Spørsmålet jo da, hva arealregnskap og hvorfor skal vi ha det? Jeg hadde tenkt til å begynne med det siste, hvorfor først? Som sikkert mange av dere vet, men likevel, Lillestrøm landets 9. største kommune. Vi nesten 90 000 innbyggere. Og vi en meget sammensatt kommune. Vi for eksempel da, det urbane området Strømmen Lillestrøm Kjeller, som et av landets mest spennende byutviklingsområder, samtidig som vi har store landområder. Vi Norges femte største kornprodusent. Så vi en stor, ny kommune, sentralt plassert midt mellom Oslo og hovedflyplassen. Og vi har da en svært variert kultur, handels, næringsliv. Vi også den kommunen som vokste mest i landet i fjor i antall nye innbyggere. Posisjonen vår understreker jo, men også det vi har å tilby ellers understreker at vi et attraktivt sted å bo og arbeide. Vi rett og slett et klassisk eksempel på det man kaller en vekstkommune. Og skal Stor-Oslo, altså Oslo-regionen fungere, så må Lillestrøm kommune fungere. Altså, ja, kort fortalt. Vi en forholdsvis ny kommune, en av landets nyeste. Fra 1.1.2020 ble vi etablert, og tidlig i sammenslåingsarbeidet, vi da et resultat av en sammenslåing av tidligere Sørum, Fett og Skedsmo kommuner. Tidlig i sammenslåingsarbeidet så bestemte vi oss for å bygge verdiene våre, samarbeide, altså kommunen vår, på FNs bærekraftsmål. Vi skal tilfredsstille dagens behov og bidra til positiv utvikling på kort sikt, men vi skal redusere, altså vi skal få til det uten å redusere mulighetene for kommende generasjoner. Gode løsninger lokalt skal bidra selvsagt til å gjøre det godt lokalt, men vi skal bidra i det store arbeidet nasjonalt og internasjonalt, globalt. Bærekraftsmålene lagt til grunn for kommunens målstruktur og satsingsområder, kort fortalt. Og vi har valgt oss satsingsområdene klima og miljø, by- og tettstedsutvikling, innovasjon, og så har vi kalt det hele livet. Og hvert satsingsområde har et overordnet mål som speiler de utfordringene og mulighetene vi står overfor. Og hovedmålet for satsingsområdet klima og miljø, og det viktig, det Lillestrøm kommune skal redusere klimagassutslippene og en god ressursforvaltning, samtidig som kommunen skal håndtere forventet befolkningsvekst. Og jeg sa jo for ikke kort tid siden at vi var da den kommunen i Norge som hadde høyest befolkningsvekst i landet. Altså. Så det en real utfordring. De største bærekraftsutfordringene knyttet til klima og miljø jo da god arealforvaltning og reduksjon av utslipp. Derfor har vi et eget delmål om kunnskapsbasert og varsom arealforvaltning. Det handler om matvaresikkerhet og matproduksjon, det handler om biologisk mangfold, effektivt arealbruk, lokalisering av nye boliger og næringsbygg, transport, rekreasjon, flomveier og så videre. Det mange elementer i dette arbeidet. Og ja, arealforvaltningen som må behov for utbygging og hensyn til vern, jordvern, altså forholdet mellom vekst og vern, samt natur- og miljøverdier, det må balanseres godt. Arealdisponeringer og inngrep kan være irreversible. Derfor det viktig at vi har kunnskap om områdene vi forvalter og inntar en føre-var-holdning. For å si det sånn, det ikke sikkert at generasjonsregnskapet skal gjøres opp av den generasjonen som sitter i dette møtet. Lillestrøm kommune har naturtyper og arter som sjeldne både nasjonalt og globalt. Vi har det kanskje mest kjente Nordre Øyer naturreservat. Men vi har det jo i små versjoner rundt omkring i hele kommunen vår. Og det vårt ansvar å ta vare på dette naturmangfoldet for egne innbyggere, for Norge, for kommende generasjoner, for verden. Og derfor, Lillestrøm kommune har derfor vedtatt at det skal lages et arealregnskap der formålet skal være å styre mot arealnøytralitet. Flere folk, like store kvaliteter. Arealregnskapet i Lillestrøm kommune skal være en del av kommuneplanens arealdel. Det vil synliggjøre hvilke arealressurser som finnes i kommunen,
og blir ett av flere verktøy for i en større sammenheng å vurdere foreslåtte endringer i kommuneplanens arealdel. Regnskapet skal omfatte byggeområder eller NEF-områder og gi oversikt over viktige verneverdier som jordbruks- og naturområder. Det er tillegg ønskelig at arealregnskapet skal belyse konsekvensene arealbruken har for kommunens samlede klimagassutslipp. Jeg vil legge til der også at et annet element var akkurat på konstitueringen av Oslofjordrådet, som er et samarbeid mellom stat, fylkeskommune og utvalgte kommuner, et råd for å redde Oslofjorden. Og vannet er også viktig i dette området. I denne sammenhengen, det er en sammenheng mellom arealdisposisjoner og vannkvalitet. Arealregnskap er nytt for de fleste kommuner, og det finnes foreløpig ikke standardiserte metoder. Dette er derfor et førstegenerasjons regnskap, en nyskaping i Lillestrøm kommunes historie, men også da selvsagt for de tre som har blitt slått sammen til Lillestrøm. Dette gjør vi for første gang. Med et verktøy som arealregnskap så ønsker vi å bidra til å endre arealpolitikken i kommunen vår, få en høyere bevissthet, og slik at vi i større grad kan sikre viktige naturområder, et levedyktig jordbruk, attraktiv byer og tettsteder, altså bomiljøer, og gjøre vår andel av den store arbeidet som hele verden har, er nødt til å ta tak i, nemlig å sørge for at neste generasjon kan få de samme kvalitetene, ja helst større kvaliteter enn det vi har som lever i dag. Takk for oppmerksomheten. Og takk til Jørgen Vik, ordfører i Lillestrøm. Vi fortsetter på programmet og har fått Sabima på besøk med Fredrik Vikte, politisk rådgiver. Samler opp, hvis det kommer noen spørsmål, så skriver dere det bare inn i chatten, og så samler jeg opp de til, så vi stiller de felles på pause. Så Fredrik, der kan du bare sette i gang. Skal vi se, nå bare på i der. Kommer vi med. Der. Tusen hjertelig takk, og tusen hjertelig takk for dette fantastiske muligheten til å presentere arealregnskap. Jeg synes Jørgen Vik sa veldig mye interessant. Spesielt likte jeg godt at han og kommunen Lillestrøm styrer mot arealnøytralitet. Og så sa han Lillestrøm er en veldig attraktiv plass, og det er det også for veldig mange arter. Og jeg skal prøve å forklare litt de sammenhengene der, for spesielt de artene som befinner seg i Nedre Romerike. Det er litt det jeg har tatt utgangspunkt i. På sliden som dere ser her nå, står det Naturkampen. Det er både et seminar som begynner i morgen, som jeg håper dere skal få med dere. Jeg skal si litt om det på slutten. Og så er det en oversikt over, som Sabima lager, over hvem av kommunene er det som tar best vare på naturen sin, og hvem er det som satser mest på naturen. Jeg skal røpe litt hvem som topper i Nedre Romerike i løpet av foredraget. Men som Jørgen Vik nevnte, Nordre Øyeren naturreservat, dette fantastiske området, det er altså Nord-Europas største innlandslette. Det er en sånn vanvittig mye mudderflate og sånn, og det er jo spesielt viktig for alle disse fuglene. Det er jo et sånn enormt enormt område hvor fugl kommer inn når de skal raste opp, både på vei opp i Norge om våren og på vei ut og tilbake til Europa og Afrika på høsten. Men dette området er jo også området med flest fiskearter. Det er området med flest vannplanter. Så det er et kjempeviktig område. Og selv om det ligger rett ved Lillestrøm, så er jo alle elvene som går igjennom veldig mye av de områdene deres, de ender jo opp mye her. Så det er liksom Oslofjorden. Det som skjer litt lenger opp i dalen, det påvirker det som skjer i selve vannet. Og her er bare et bevis på at dette er et sånn IBA-område. Altså det er et kjempeviktig område for veldig mange, blant annet kortnebbgås, som er en prioritert art. Området her er jo, nede i Romerike, er jo også ravineområdet. Ikke sant? Disse
flotte dalene, leste en kommunedelplan for Nannestad. Der sto det at tidligere så man på dette som litt sånn dumper, men nå med man får fram den kunnskapen om hvor viktig disse er, går en gjerne en elv helt i bånd, og det er litt sånn krattete hvis man ikke har søpt seg inn i det. Her er det altså topp for insekter, fugler, og det er også fine sånne korridorer for arter å bevege seg i. Og sånn så jo faktisk landskapet ut før, før vi meide den litt ned og bulldoriserte og lagde de jordene som, sånn, som ser ut i dag. Så vi har jo allerede endret landskapet veldig, og dermed også mulighetene for arten å leve der. Nevnte også viktige jordbruksområder, sa Jørgen, og det er jo, dette er jo virkelig en av Norges viktigste jordbruksområder, hele det området deres. Dette er jo en gammelt morenelandskap. Det skaper også disse blomstrengene. Dessverre er det jo blitt mindre og mindre av det. 90% av disse er borte, og da får man jo dette, ikke sant? At insektene også blir borte. For insektene er jo avhengig av de leveområdene i disse flotte slåttengene, blant annet. Og vipa, denne fantastisk kule fuglen. Hvis dere har følt med den en dag, så får dere en helt annen respekt. Lager mye vræl og driver med mye utroskap, men er altså så fascinerende. Veldig vanlig før, ikke i dag. I området har man jo også huleiker, flott trær, men også enorme leveområder. Her er det masse insekter og moser og andre som er avhengig av denne planten, denne fantastiske treet. Dessverre er det jo ganske lang leveringstid på disse. Blir jo 1000 år gamle, og må man jo planlegge litt da. Hvis et tre er ferdig med å dø, så må det være noen andre trær i nærheten som har muligheten til å bli gamle. Også flotte liksom gammelskogområder. Jeg så at flere var blitt vernet nå nylig i 2017 i det området deres. Det er her du også finner tiuren, ikke sant? Den vanvittig flotte fuglen. Men bakteppet, og en av de tingene som jeg skal dra oss inn i nå, er jo at vi har en naturkrise. Erna sa jo dette i fjor, og kort forklart, det står dårlig til med naturen, og det blir mer og mer mindre og mindre rik natur, det er det vi får, og det er også tilfellet her i Norge. Så det som truer artene mest i Norge, det er at vi tar leveområdene deres. Det er mer enn klimaendringene. Og da kan man jo se her både på pattedyr, på fugler, på karplanter, på sommerfugler. Det er veldig mange som er trua, og det er trua på grunn av leveområdene. Og hva betyr det for deres område da? Jeg har tatt litt sånn slem, men jeg har tatt ut fra Lillestrøm da. Her har vi et kart i 1956, så jeg forstår utfordringene. Det ligger rett ved Oslo, det er populære boområder. Men hvis jeg sammenligner med i dag, så kan man jo se noe av den breyinga da, og den tap av leveområdene. Samme hvis vi tar Rælingen, kan vi se jordbruksområder, og i dag veldig store boligområder. Og det er klart, da er det jo veldig viktig da, at man også bevarer de kantvegetasjonene mot vannet, men også at det avløpsvannet fra alle disse boligene, ikke sant? Det ender jo opp i elvene, i tillegg til disse naturområdene som man allerede har bygd med. Så det er viktig å på en måte tenke langsiktig om disse tingene. I filmen som dere fikk helt i starten, så dere jo klimaendringene og sammenhengen med natur. Og her ser du, jeg er ikke for å hypnotisere dere, det er hjertepumpa, altså karbonopptaket. Og da er det spesielt interessant i våre områder hvor mye av det karbonet som ligger under bakken. Og spesielt kanskje er blitt mer og mer kjent denne naturtypen her, eller dette økosystemet, myrer. Altså, vi kan snakke om at hvis man graver opp alle myrene i Norge, så tilsvarer det, og så slipper ut det som er av CO2 inn i det, så tilsvarer det totalt klimautslipp i Norge ganger 66 år. Så det er
enorme karbonlagre. De tar jo ikke til seg så voldsomt mye karbon hvert år. Det er kanskje en millimeter, ikke sant? Så det viktigste er at vi på en måte lar den stå i fred. Og så er det utrolig viktige leveområder for arter. Her er det, hvis du har vært ute på myr, så vet du at det er mye insekter, og da vet du at det er masse fugler og andre dyr som også trives. Utfordringen i arealforvaltningen i dag, og bakteppet for arealregnskap, er at vi mangler en oversikt over hva slags natur er det vi mister når vi bygger ned. Hva er sammenhengen mellom den arealbruken og tap av arter? Vi har jo konsekvensutredninger, og nå er jeg litt skarp. Det er klart konsekvensutredninger fungerer på mange ting, men på biologisk mangfold så viser det seg at spesielt, og dette har man gjort flere gode rapporter på, Multiconsult har en fra 2021, men da er spesielt dette her med samlet belastning. Altså, hvordan ser man det inngrepet man har gjort på lang tid siden i sammenheng med det inngrepet man muligens vurderer å åpne opp for nå? Hvordan står det til på en måte med den naturtypen man bygger ned nå i sammenheng med den naturtypen som man har bygd ned andre steder tidligere? Og hvordan er liksom linken og korridorene for artene som er avhengig av dette? Jeg nevnte denne Multiconsult-rapporten. Her er det altså det som går på samlet belastning. 57% mangler det. 71% mangler en oversikt over usikkerhet, og økosystemtjenester er knapt nevnt i rapporten, og da får man heller ikke noen god oversikt som politiker. Ikke sant? Hva er det man står overfor her? Det er det vi ønsker å sette fokus på med et arealregnskap. Det er jo litt som gjeldskrisen, ikke sant? Eller som, hvis du hadde vært med i TV3s program, så hadde det vært veldig mange arter som man ikke hadde hatt kontroll over. Man har jo veldig god kontroll med økonomien og med helse og sånne ting, men med natur, ikke det samme. Det er jo en av grunnene til at vi har laget Naturkampen, og her kan jeg jo da avsløre at det er rælingen som er den beste i nedre Romerike. Så det vi har gjort i år er litt, vi har lagt inn noen nye indikatorer, og så nå er det bare 8 av i totalt 13. Men da kan du se hvor mye kroner per innbygger brukes på natur- og friluftsliv, når det var siste arealplan, har de en kommunedel for naturmangfold, jeg nevnte denne til Nannestad, ikke sant? Hvor viktig den er for å skape den kunnskapen hos befolkningen. Ah, ja, vi har disse artene, ja, det er kjempeinteressant. Da har du også mye større vilje til å forstå hvis politikere skrenker inn og sier nei til en del arealutbygginger. Reguleringsplan for natur, hyttebygging, bygging på jordbruksareal, altså, og nydyrking av myr blant annet. Dette kan dere se i morgen, da blir det tilgjengelig for alle. Kan du søke opp din kommune. Men det viktigste er at arealregnskapet må fange opp tilstanden og endringene til de leveområdene. Det er det politikerne tror jeg trenger. Hva skjer med naturtypene? Altså, hvor mye er det igjen av myr i kommunen? Er det på et godt nivå, kritisk nå? Vi vet ikke dette godt nok i dag. Hvilke arter er avhengig av denne? Og hva slags egenskaper, hva gir myr av mennesker? Jeg sier tillegg til karbonlagring. Så, og som skal være et del av et klimabudsjett, det var veldig flott, Jørgen sa, så må det jo også være, ikke sant, dette er flomdempere. Det gir veldig mange tjenester, i tillegg til veldig gode naturopplevelser. Så spørsmålet, kan man tenke kanskje litt som vannforvaltning, nå er jeg litt sånn høytflyvende her, men her har man jo på alle vannforekomstene, så har man en vurdering. Svært god, god, dårlig, svært dårlig. Og da får man, så er det et forvaltningssystem rundt det. Kunne man hatt det litt sånn på alle naturtypene i kommunen? Kunne det gitt en måte å forklart bedre, og fått en bedre oversikt over hvor og hvor ikke man må bygge? Arealregnskapet vil jo også gjøre det lett
lettere og mindre konflikt hvis man alle får tilgang til en bedre informasjon om naturen. Og jeg tror også det vil gi bedre forståelse hos innbyggerne. Og det vil sikre da innbyggerne også viktige naturverdier. Og linken til arealneutralitet er jo egentlig at man har balanse i dette arealregnskapet. At en sikrer at ikke naturtyper går tapt, og at man har, at de er funksjonelle, at de er gode. Og da må man jo bruke planverket til å ta tilbake kontrollen. Styre hvor er det man vil ha utbygging, og i mindre grad overlate dette til private reguleringsplaner, heller peke på at disse områdene vil vi gjerne at dere utvikler reguleringsplaner i. Vi ser jo at veldig mange forslag kommer jo i LNF-områder, hvor man har gjort lite kartlegging. Og da er jo veldig flott å trekke fram Nordre Follo, som gjør nettopp dette. Nå så jeg Arild Øyen skal ha et foredrag, en plansjef i Nordre Follo senere, så da får dere vite mer om hvordan de har tenkt. Men her har de altså tatt gode grep for å styre og ta kontroll over arealbruken og da sikre naturen gjennom det. Det handler jo ikke nødvendigvis om byggestopp, men det er at de viktigste levestedene for arter begrenser hvor det kan bygges. Her kan du se på Nordre Follos kart, her er det tegnet inn viktige korridorer for arter. Her er viktige områder. Da er det mye mer lett for, for de som sitter og utvikler planer å ta disse vurderingene. Så mens dere venter på metodikk for arealregnskap, så har jeg fra Skabima noen grep. Altså, stopp med denne byggingen på myr. Veldig greit. Her har vi god nok kunnskap. Så i så sterk grad som mulig, få dette inn i planer. Så er det selvfølgelig gamle reguleringsplaner og sånne ting som man må forholde seg til. Her må man jo ta spørsmål hvor stor politisk kapital da man ønsker å legge dette, men dette er i hvert fall kjempelett og veldig godt grep. Og så må man beskytte kantvegetasjonen. Dere har jo et fantastisk rikt elvenett, så da gjelder det å ikke kappe ned de trærne rundt, for de bidrar jo til å holde på jorda og skape mindre erosjon, i tillegg til at det gjør elva til det rike sted å være som art. Du kan jo få bedre beskyttelse, og i tillegg så drøsser du ting ned i vannet som fiskene kan spise. Nå sier jeg veldig enkelt, men dette er bare for å få en grei oversikt. Så er jo disse kravene som dere skal stille, det er jo også mulighet, ikke sant? Når dere lager konsekvensutredninger, still krav om naturtypekartlegging, still krav om samlet belastning, still krav om konsekvensene av økosystemene, få inn karbonregnskap som en del av konsekvensutredningen, og still krav om nullalternativ. Dette er jo steder hvor man faller litt gjennom i dag. Og så til slutt, få med dette i morgen. Da skal vi få besøk av, da kommer Nicolai Winge som holder neste foredrag, sammen med Fredrik Holt og kommunepolitiker. Vi skal prøve å forklare, er det jussen? Hva er det politikken? Hva trenger vi å endre for å sikre naturen? Så tusen takk for at jeg fikk komme og holde foredrag. Tusen takk. Fredrik, det var en nyttig og kjapp innføring, og du får en del applaus også fra folk her. Minner om at dere kan skrive spørsmål i chatten. Vi tar en innledning til fra før vi svarer på spørsmål, men dere kan stille spørsmål både til Jørgen og Fredrik, og den siste innledningen så samler vi opp dit. Da har vi, som Fredrik nevnte, fått besøk fra Nicolai Winge, som er daglig leder i Holt og Winge AS. Vær så god, Nicolai. Jo, tusen hjertelig takk. Og tusen takk for å bli invitert til dette spennende seminaret. Dere sa jo mens vi var i lobbyen der, at dere regnet ikke med at det skulle komme så mange mennesker. Opp til 100 mennesker er jo nå inne i dette rommet. Og det er jo fordi arealregnskap engasjerer. Det engasjerer kjempebredt, selv om dette er nok så nytt fenomen, og folk er litt usikre på hva innebærer dette her, og noen kommuner forsøker, og andre forsøker andre løsninger, så har man en enighet om at dette her vil komme i en eller annen form i fremtiden. Og nå er vi helt i støpeskjeen,
og ulike fagretninger og jobber da med å kunne utkrystallisere en god løsning for dette med arealregnskap, både på departementsnivå, men også i forskningsmiljøer og i konsulentselskapene. Jeg da Nicolai Winge, daglig leder av det helt nyopprettet firma Holt og Winge. Sammen med Fredrik Holt har vi da startet et selskap som skal drive med mye opplæring i forvaltningen. Vårt hårete mål å gjøre alle kommuner i Norge knallgode i plan- og bygningsrett. Og vi holder kurs og seminarer, og vi kommer til å intensivere det nå utover høsten. I går holdt vi foredrag på Frogn kommune om det spennende tema selvkost i byggesaksgebyrer. Og da spurte jeg en pause, har dere tenkt å delta på dette seminaret her i dag? Og det hadde de, vet du. Så de også engasjerte dette med arealregnskap, så det godt å høre. Jeg har tenkt å holde på i 20 minutters tid, kanskje et kvarter, hvis det noen spørsmål i chatten. Jeg har lagt opp til tre deler, altså for å sette dette i kontekst. Hva slags rättssystem er det vi står overfor? Hva er arealforvaltningens særtrekk? Jeg tror det viktig å forstå det før man begynner med å implementere et krav om arealregnskap. Da må man vite hva som særpreger dette rettsområdet. Og så da, arealregnskap i rettslig forstand. Fredrik Vikse sa jo dette her så veldig flott, hva dette handler om i den faktiske og biologiske forstand. Men hvordan få dette inn i jussen, det det jeg tenkte å snakke om i del 2. Mens jeg tenkte å avslutte med noen rettslige utfordringer, eller rettslige løsninger, når det gjelder det med å innføre arealregnskap som et rettslig krav. Jeg vil forsøke å besvare spørsmål som hva det som kjennetegner dette rettsområdet, og hvordan får man dette inn i dagens regelverk, da primært plan- og bygningsloven som styringsverktøy. Og dette jo et spennende tema fordi det engasjerer. Altså jeg har jo en sånn retrieverløsning der jeg får varsel på e-post når noen aviser, enten lokalt eller regionalt, nasjonalt, skriver om strandzone eller myr eller plan- og bygningsloven. Og den innboksen fyller seg opp hver eneste dag med hundrevis av artikler. Dette her når ut til folket ved at mediene veldig på. Og jeg synes jeg ser altså vi har snakket mye om strandsoden i sommer og sånne ting, men naturen, altså det har ofte kommet litt i skyggen av klimaendringer og dramatiske bilder av skogbrander og annet. Men det at naturen taper nå, og den naturkampen som Sabima står i spissen for å føre, den har virkelig også kommet inn. Og arealregnskap nevnt i flere nye kronikker, senest en som kom i går, som undertegnet selv har vært med å skrive. Kommunene bør føre arealregnskap for å sikre mer effektiv bruk av, og bærekraftig bruk av landets arealer. Ligger ut på Morgenbladet i dag for de som har tilgang der. Ok, del 1. Hva karakteriserer arealforvaltningsretten? Og jeg har ikke noe sagt mye om dette, men innenfor denne tidsrammen så har jeg valgt ut fire punkter som viktig å ha i bakhodet når man snakker om et arealregnskap. For det første, dette et konfliktfylt rettsområde. Og det skyldes jo at arealer en ikke fornybar ressurs, hvor en type bruk alltid vil medføre at det andre opplever ulemper. Enten det snakk om å bygge eller snakk om å verne, så vil alltid en type bruk fortrenge andre interessers bruksområde. Og det viktig å ha i bakhodet, at dette ikke et rettsområde der man finner omforente løsninger med den minste felles multiplum eller lignende. Her må det tas valg. Og de valgene må tas på riktig grunnlag. Det det som et arealregnskap kanskje kan bidra til, å sikre bedre kunnskapsgrunnlag. Et annet poeng jo at lovgivningen og forvaltningen ikke minst meget sektorisert og fragmentert. Innenfor dette rettsområdet har vi plan- og bygningsloven som den felles arena for avveining av interesser og sektorer, men det finnes et 30-tall andre lover som har betydning for hvordan arealene forvaltes. Og her har jo vi avdekket gjennom mange års forskning med Sandskjær Hansen som leder av EVA-plan og så videre, har vi avdekket at det dårlig koordinering både mellom myndighetene og mellom lovene. Det finnes ikke en kobling mellom disse 30 sektorlovene og plan- og bygningsloven. Nei, hver sektorlov har sin type kobling, og det fører til en sånn ad hoc forvaltning, da man må se på hvordan rettsreglene gjelder til enhver tid i den enkelte sak, i stedet for en omforent løsning, da man har mye mer konsekvent regelverk. Prosessorientert. Og dette et stikkord for alle som jobber innen arealforvaltning. Jussen sin rolle har vært begrenset til å sette opp saksbehandlingsregler
Og så har man innenfor dette rettsområdet gitt forvaltningen fullmakt til å foreta en interesseavveining og beslutning. Altså, justen er prosessen frem til beslutningen, mens politikken ligger i beslutningen. At justen determinerer ikke, eller styrer ikke, avgjør ikke utfallet i en byggesak, det er det politikken som gjør. Men justen setter opp en del saksbehandlingskrav, veien frem til den beslutningen. Og det er i denne saksbehandlingsprosessen arealregnskapet kanskje kommer inn. Og ikke minst, regelverket er bygd opp slik at det blir tiltaksorientert. Og hva mener jeg med det? Jo, ofte er det en privatinstituert reguleringsplan som danner premissene på hvordan arealene skal brukes, eller avveies, eller vurderes, vektlegges. Det er jo mangel på denne helheten som egentlig ligger i tankegangen til kommuneplanens arealdel og regionale planer for den saks skyld, så blir det ofte slik at det er, når det først kommer en eiendomsutvikler eller et utbyggingsprosjekt, så er det det som danner sentrum for alt annet som skal komme inn. Hvilke interesser skal utredes, og hva skal det veies? Hele tiden så er det utbyggingsprosjektet som danner utgangspunktet for den vurderingen. Og da er det spørsmålet da, hva er konsekvensene av dette? Vi har jo masse lover som har til formål å ivareta sårbar natur, vi har grunnlovens 112, og vi har gode regler for utbyggingsprosjekter og så videre. Riksrevisjonen påpekte dette på 15 år siden. Arealutviklingen i Norge skjer på en lite bærekraftig måte. Og den rapporten burde vekket politikerne våre. Allerede i 2007 burde vi satt ned et utvalg som sier hvordan ordner vi opp i dette. Nei, det har ikke skjedd noe. Utviklingen fortsetter som før. Det betyr jo at jussen virker ikke. Fordi vi hele tiden ikke klarer å oppnå de politiske målsetningene med juss som virkemiddel. Naturen vinner enkelte slag, men taper kampen om arealene. Utbyggingsprosjektene er konfliktfylte, de er dyre og de er lite effektive. Kan et arealregnskap avbøte på disse problemene? Og i rettslig forstand, nå går jeg over til del 2. I rettslig forstand så må man plassere dette med arealregnskap. Og jeg minner om dette punktet om at arealforvaltningsretten er prosessorientert. Den setter krav til utredning og medvirkning før forvaltningen treffer beslutningene. Mens beslutningen, den beror på politikk. Vi har regler i dag som forvaltningslov paragraf 17, som gjelder for alle beslutninger som treffes av forvaltningen. Saken skal være så godt opplyst som mulig før det treffes vedtak. Det er utgangspunktet. Så har man spesielle regler i plan- og bygningsloven om konsekvensutredninger og medvirkning, og du har spesielle regler i naturmangfoldloven om offentlige beslutninger. Gir dette nok? Fredrik Vikse sa det jo egentlig ganske tydelig at konsekvensutredninger holder ikke. Man må ha noe mer. Og hvordan får man oversikt over da konsekvensene av alle de små og store beslutningene som kommunene gjør? Vil et krav om arealregnskap styrke kunnskapsgrunnlaget slik at beslutninger om ny arealbruk kan ses i sammenheng med annen type arealbruk og så videre. Dette tror jeg vil være noe som kommer, for jeg tror dette er veldig fornuftig, og jeg tror at dette vil også kunne gjøre at arealene danner premissene for interesseavveiningen ved nye utbyggingstiltak. Og da har man snudd litt på den tradisjonen vi har, at utbyggingstiltaket det er en banevei, og så får man se hvordan det går. Men her vil det være arealene, den kategoriseringen et eventuelt arealregnskap gjør, som danner utgangspunktet for interesseavveiningen når det kommer et nytt utbyggingsprosjekt på banen. Dette gjør det mulig å avdekke sumvirkninger og hindre bit for bit nedbygging, som har vært et problem siden vi begynte å bygge i dette landet. Dette kan være et virkemiddel som Fredrik Vikse er opptatt av for å ivareta sårbar natur, for å synliggjøre hvor mye vi har igjen og andre sårbare naturtyper. Men ikke minst, dette kan også bidra til å se arealforvaltningen tettere opp mot klimaendringer og klimaregnskapet som dere også driver med i kommunene. Men et poeng som er veldig viktig, som er litt sånn, dette er ikke et virkemiddel for å ivareta naturen alene. Dette er like mye et virkemiddel for å sikre bedre og tryggere og mer effektiv utbygging. Gjennom et arealregnskap så kan man hende at utbyggingsprosjekter blir mer gode og mer akseptable, er vår spådom i dette her. Og så er det viktig, når jeg går over til siste delen her, og det er å skille mellom arealregnskap og arealnøytralitet. Etter min mening så er arealregnskap et rettslig styringsverktøy for å sikre kunnskap,
mens arealnøytralitet mer et politisk mål, eller kanskje et resultat av de beslutningene som tar på grunnlag av arealregnskap. Jeg tror det blir feil og at man skal lovfeste et krav om arealnøytralitet. Jeg tror ikke vi der enda, kanskje om en del år. Jeg tror at nå må vi fokusere på arealregnskap som et styringsverktøy, og så på kommunene eventuelt gå foran og si at vi ønsker å være arealnøytrale, slik som Lillestrøm ga uttrykk for, sånn som Stavanger, kanskje Trondheim og Nordre Follo og så videre. Det positivt, men da trenger vi de virkelig gode verktøyene for å komme dit, og arealregnskap kan være et bidrag der. Det ble sagt av ordføreren i Lillestrøm, Jørgen, at arealregnskap skal implementeres i kommuneplanens arealdel. Det tror jeg veldig lurt. Jeg tror det det rette stedet å plassere dette, for da får man sett hele kommunen under ett, og man får også ta den jevne revisjonen og ajourføringen hvert fjerde år. Men arealregnskap må også integreres i konsekvensutredningene. Altså at konsekvensutredningen må nå knyttes opp mot arealregnskapet, både på tiltaksnivå, men også på strategisk nivå, der man skal lage konsekvensutredning for større områder under ett. Og så det et viktig poeng som ofte drukner når man snakker om arealregnskap i en kommunalt perspektiv, og det kan dette også være et styringsmiddel på regionalt og nasjonalt nivå? Jeg ser på meg at alle kommuner har sitt arealregnskap som de rapporterer inn, så lager man et regionalt arealregnskap, og så blir dette det nasjonale regnskapet, som i 2025 skal begynne å rapporteres inn til EU for å vise at vi også følger med og opprettholder våre forpliktelser om å ivareta naturområder blant annet. Et annet poeng når det gjelder regionalt og nasjonalt nivå jo at arealregnskap kan gjøre det mye lettere for statlige myndigheter å komme inn med innsigelse dersom kommunen ikke treffer gode beslutninger, eller de planlegger tiltak som egentlig ikke fortjener livets rett, fordi de ikke tar tilstrekkelig hensyn til de premissene som lagt i kommuneplanen eller i arealregnskapet. Så her det mye nytt. Vi fremdeles helt i støpeskjeen, som sagt, og vi vet ikke helt hvilken retning dette vil ta, men det derfor det så gøy at det så mange som er engasjert, og jeg tenker alle gode tanker her ønsket velkommen. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Nikolai. Det var ganske grundig innføring fra dere alle på kort tid. Vi har god tid til litt spørsmål. Jeg har i hvert fall tre spørsmål. Vi kan begynne med det som har kommet i chatten. Kanskje Fredrik eller Nikolai som kan svare. Vil arealregnskap også belyse det med fragmentering av naturen? Nikolai i hvert fall var litt inne på det med bit for bit nedbygging, men var det kanskje enda mer det med fragmentering? Jeg kan jo starte ballet, Fredrik, og så kan du supplere. Altså, dette med bit-for-bit-utbygging har vært et fenomen som har vært kjent i 10-15 år, vil jeg påstå. Det da vi begynte å snakke om dette med bit-for-bit og fragmentering. Det kom plansjer på alle foredrag som viste Norges villmark fra 1900 til 2003, var det vel, at den redusert med 90%. I dag finnes det 11% natur som mindre 5 kilometer fra tekniske inngrep og så videre. Og det skyldes jo ikke at vi har bygd så fryktelig mye i det landet her. Det måten vi har bygd på. Kun 1,7% av Norges areal har et fotavtrykk av utbyggingstiltak. Og det ikke mye hvis du ser landet under ett. Men se på hvordan det bygd, og hva som er bygd, så jo landet blitt stykket og delt opp. Det utgangspunktet for dette. Jeg har lyst til å nevne to tiltak som bidrar til denne fragmenteringen, uten at vi kanskje nødvendigvis ser konsekvensen av dette. Og det ene kraftlinjer, som i dag har vel rundt 160-170 000 kilometer med kraftlinjer, kan snurres rundt jorda nesten 4 ganger, og det samme gjelder landbruksveier. Disse tiltakene splitter opp landskapet i kryss og tvers. Vil et arealregnskap belyse fragmenteringen av naturen? Det et kjempegodt spørsmål. Ja, nettopp ved at man også får denne dokumentasjonen av hvor det tiltakene går, så kan man jo også belyse altså hvor det er inngrepsfri områder. Jeg tror dette INON-begrepet, som ikke et rettslig begrep i hele tatt, det jo et begrep som var i konsekvensutredningsforskrift tidligere, men som ble tatt ut. Jeg tror et arealregnskap som viser hvor det er mest mulig inngrepsfri natur, det vil kunne også være en viktig parameter når man skal treffe beslutninger om ny arealbruk. Og da unngår man kanskje den trenden man ser i dag, at hver fjerde hytte bygges utenfor eksisterende hyttefelt i inngrepsfri områder. Vikse? Ja, men nydelig, Nikolai. Det jeg kan supplere med, altså Nikolai nevner 1,7% er nedbygd. Hvis vi tar ut fjellområdene våre,
så sitter vi igjen stort sett med et område som omtrent like stort som Danmark. Og det stort sett der vi har bygd ned. Med veier og med hus og hytter. Så det nok et høyere tall. Og så kan du så det et moment til som veldig viktig, og det egentlig hvordan arter fungerer. Noen arter tåler jo kjempegreit at du har en hytte i nærheten, mens veldig mange arter det ødelegger veldig mye av deres, altså om det hekkested, eller om det altså den funksjonen et økosystem har. Så hvis du kan i det arealregnskapet peke på, ok, her har du noen områder som man vurderer da å fragmentere med en eller annen hytte eller hus, eller hva man skal bygge ut i de områdene, så kan du se hvordan tilstanden til disse områdene. Det jo en drømmesituasjon da. Og så kan man se, ja, her har vi et område som veldig avhengig av at de har mer eller mindre sånn innom som det Nikolai inne på. For da vil det økosystemet fungere, og det vil svekkes veldig av en sånn fragmentering. Så den type kunnskap, det tror jeg ville vært utrolig bra. Så ellers synes jeg han oppsummerte det veldig fint. Bra, vi har fått noen flere spørsmål. Det første blitt besvart i chatten, men jeg kan si det likevel. Det hva som forskjellen mellom arealregnskap og naturregnskap. Og spørsmålstiller nevner det at FNs nystandard for kartlegging av økosystemtjenester bruker naturregnskap som begrep, men det i praksis det samme? Og svaret i chatten at et arealregnskap vil være en del av et naturregnskap, men det kan være en av dere vil utdype det litt. Jeg vil heller si det motsatt, at naturregnskap vil være en del av et arealregnskap. I den forstand at et arealregnskap må også favne videre. Arealregnskapet må også vise hvor det er egnet for boligreserver. Et arealregnskap veldig viktig med tanke på tilflytning og fraflytning, og se på befolkningsvekst. Så etter min mening så arealregnskapet mye bredere fenomen, en mye bredere verktøy som skal inneholde masse, og så vil naturregnskapet være en del når man skal kartlegge naturtyper og typer areal. Du enig i det, Fredrik Vikse? Nesten. Men jeg tror veldig mange i den debatten har brukt natur- og arealregnskap litt om hverandre. Fordi det ikke har vært en helt tydelig begrepsgrupp på det. Jeg vet, nå så jeg at folk fra NIBIO var innom her, og SSB-forskere. Og vi trenger en klar avklaring av det, så at vi må ha så langt brukt arealregnskap med det hensynet som Nikolai beskriver her nå, altså at du får fram de ulike kvalitetene og tilstanden til de ulike delene naturen er stykket opp av. Altså naturen den er inndelt i så veldig mange leveområder da, som jeg prøvde å beskrive i mitt foredrag. Og det liksom å få et sånn, hvordan det med alle disse leveområdene? Dette lappeteppet av leveområder, det det jeg ønsker at et naturarealregnskap skal vise. Ja, jeg kan supplere der og si at altså foreløpig så virker det som at det litt som maktkamp også om å eie dette begrepet arealregnskap, og alle vil ha sine interesser inn der. Det minner meg veldig om da plan- og bygningsloven skulle vedtas, eller det nye lovutvalget i 2003, så ville alle ha sitt hensyn inn i formålsbestemmelsen, og så fant man ut at det blir en veldig lang formålsbestemmelse. Vi enes om begrepet bærekraftig utvikling. Og bærekraftig utvikling er jo, som alle vet, det jo ingenting. Så jeg tror at det må være konkret hva som skal inn i et arealregnskap, men det skal ikke være et styringsinstrument som skal kun ivareta naturen. Da tror jeg dette vil møte stor motstand fra de som har både makt og ikke minst skal utvikle landet vårt videre. Og jeg tror at hvis de også ser fordelen av et arealregnskap, så mye gjort. Det tror jeg er helt rett i. Altså, det noe av utfordringen som vi ser i dag. Da. I noen kommuner har man vært veldig gode til å integrere naturforvalteren i styringen av kommunen. Nemlig i Nordre Follo, der har man virkelig gjort det. Og det gjør at man veldig tidlig kommer inn med hva slags naturinteresser finnes i dette utbyggingsområdet. Sånn som Nikolai forklarte veldig godt i sitt foredrag, altså ofte kommer naturen til slutt, ikke sant? Ja, vi har bestemt oss for dette området, og så må vi gjøre dette praktiske greiene med å finne ut om det noen viktige arter der.
da man, den må man snu. Og så det, vi, jeg tror også at, glemte jeg poenget mitt. Egentlig. Men tenk på poenget mens jeg kommer med et annet poeng, Fredrik. Og det jo at i dag så det 70-80% av Norges areal avmerket som LNF. LNF-området etter min mening litt så arkaisk måte å stemple arealene på. Det hører fortiden litt til, fordi det egentlig en samlekategori. Landbruk, natur, friluftsretter og nå også reindrift. Dette den samlepotten der man egentlig legger til rette for regimenes slagmark, som Terje Segerdal sa så bra i 2003. Går det an å differensiere dette i litt større grad? Går det an å tenke at LNF så mye mer enn LNF? Går det an å glede utbyggere og eiendomsutviklere inn på enkelte spor og si at okay, du kan selvfølgelig komme med et privat reguleringsplanforslag for 800 nye hytter i dette området her, men det skal mye til for at det politisk vilje å vedta det, for vi har et arealregnskap som viser at det svært uheldig. Og det litt av poenget her også, å få heller den utvikleren til å se, jeg tror jeg gidder ikke å investere 2 millioner i dette prosjektet som en forstart. Det mye bedre å legge ressursene inn på et sted der det øker sannsynligheten for å få med kommunen på dette. Mm. Jeg må bryte. Ja, eller hadde, kom du på poenget, Fredrik? Kom på poenget. Nikolaj nevnte det så vidt, eller han nevnte det en del. Altså, det jo det bærekraftsmålene, arealregnskap vil være en operasjonalisering av det. Altså, det vil være en mulighet til å få en bedre oversikt. I dag sier vi bare kommuner, vær så snill, innfør bærekraftsmålene uten noen veldig gode indikatorer på hvor i hvilken grad de gjør det på miljøet. Da. Og arealregnskapet vil kunne på en måte være den indikatoren. Hvertfall hvis det differensieres ned på så godt. Mitt ønske jo på en måte leveområdet, men så lever jeg en praktisk verden, så jeg skjønner at vi må på en måte gå steg. Men jeg tenker at den LNF-oppdelingen som Nikolaj nevner her, det vil være mer enn det vi har i dag. Vi har fått inn flere spørsmål. Det her var både nyttig avklaring om det med arealregnskap og naturregnskap, og flere nyttige betraktninger. Vi har fortsatt noen minutter til spørsmål. Vi går over til det som knyttet til allerede nedbygde arealer som ikke lenger har den funksjonen de ble nedbygd for. For eksempel fra flyttet lokaler eller P-plasser eller lignende. Og spørsmålet konkret i hvilken grad jussen har noen verktøy for å komme i inngrep med sånn type arealer. Det det kanskje, Nikolaj. Ja. Altså, jussen har jo ikke noen spesielle verktøy for det, annet enn at man har hele plan- og bygningsloven, som gjør at kommunene kan jo utrede muligheten for å kunne benytte dette området til noe mer fornuftig enn at det blir stående brakk. Men dette handler mye mer om politikk enn juss, vil jeg påstå. Altså, kommunene oppmerksom på at de har en del areal som kan utnyttes? Da må økonomene komme inn med kostnadsestimater på dette. Biologer må komme inn og si hvordan restaurere dette området og få det tilbake. Og utbyggere må se på om dette mulig å utnytte dette området. Jussen kommer ikke annet inn enn saksbehandlingsregler, så det opp til kommunepolitikerne å beslutte dette. Så vi har ikke noen spesielle regler for det. Men du har noen spesielle regler for restaurering. Og det tenker jeg at det i hvert fall er mulig potensiale for å utvikle dette med tilbakeføring av utbygde områder. Vi har snakket om det i vindkraftsammenheng, hvordan tilbakeføre dette etter konsesjonstidens utløp og så videre. Men jeg føler at det blir litt langt å komme inn på dette i dag. Vi var så vidt inne på det med politikken, og det et spørsmål der også. I hvilken grad arealneutralitet bør være et mål i alle kommuner, og på hvilket grunnlag? Og så er det litt sånn, i forlenging av det spørsmålet, om man kan se for at et arealregnskap kan brukes som beslutningsgrunnlag for å argumentere for nedbygging, eller om det et verktøy utelukkende for å bevare. Så det var litt både om det med politikken, og om det kan brukes i forskjellige ting. Jeg har lyst til å komme med en kommentar der, og det jo at arealregnskap må jo også være et verktøy for å sikre utbygging mer effektivt. Og det har jeg sagt før, så det trenger jeg ikke å gjenta. Men jeg litt redd for begrepet arealneutralitet, Fredrik. Og jeg vet at det er utrolig bra, men ikke det litt sånn fare for litt grønnvasking også? Man bygger en myr, men man restaurerer et annet, men vi er arealneutrale. Det litt skummelt å seile med det arealnøytralitetsflagget hvis det ikke heftet på konkrete virkemidler for å sikre at den naturen som blir bevart og den som blir bygd ut faktisk det beste for naturen? Mm. Ja, det tror jeg du har rett i. Altså arealnøytralitet, hvis det bare handler om kompensering, bare en som du kan bygge ned, men da må du kompensere, ja. Da blir det for lett. Jeg helt enig. Det Nordre Follo har gjort, jo å ha sagt en bremsing av
selve områdene hvor man kan bygge. Og jeg tror det jeg var inne på i foredraget mitt også, var at, og som du har pekt på flere ganger, pek på hvilke områder en kan bygge, og hvem man ikke kan bygge. At arealneutralitet handler om at du skal ha tilstanden til de ulike delene av natur som du har i kommunen, de skal bevares. Ja. Og da har du på mange måter, Fredrik, du har jo dette systemet i dag, kommuneplanens arealdel er også veldig fint verktøy for å vise hvor er det man setter av til boligreserver, hvor er det potensielt utbygging, hvor er det man skal mer hensynssoner i vareta. Spørsmålet er jo om arealregnskap kan bidra til at sånne beslutninger treffes på riktigere kunnskapsgrunnlag. Fordi vi har gjennom alle disse årene sett at dette med kommuneplans arealdel, strategiske konsekvensutredninger og så videre, ikke gir den tilstrekkelige kunnskapen, så kommunepolitikere rundt omkring stemmer på ting som de kanskje ikke burde votert for i utgangspunktet, fordi de egentlig ikke vet konsekvensen av de beslutningene de treffer. Men bare for å si, altså, arealneutralitet, det at man politisk anerkjenner det begrepet, det betyr at man ønsker å prioritere naturen i større grad i sin strategiske planlegging. Det ligger i bunn av hele arealneutralitet. Så Kristins spørsmål, bør alle kommuner gjøre det? Ja, det bør alle kommuner gjøre, mener vi oss i Sabima. Mest av alt fordi at det er en respons på den utviklingen som vi ser. Og at det er en anerkjennelse av den utfordringen. Så derfor bør man gjøre det, og så bør man ha verktøy som arealregnskap for å oppnå det. Vi nærmer oss slutten på spørsmålsrunden. Det er blitt spørsmål om det er noe standard for arealregnskap, og det har Kristine Grimsrud fra SSB svart ut i chatten, så det kan dere selv på der. Og det er også tatt opp spørsmål knyttet til dispensasjonspraktisen, og det er jo en kjempediskusjon som vi dessverre ikke får kommet i gang med nå. Men det siste spørsmålet er et sånt lite oppspark til det som skal se etter pausen, og det er det her kan jo virke veldig stort. Nå er det jo folk fra kommunene i nesten hele Viken her i dag, og mange som er ansatte i administrasjonen. Det her kan virke liksom stort og uhåndterlig i starten. Hvor kan liksom en kommune starte i påvente at det kommer noe lover eller retningslinjer fra nasjonalt da? Jeg tillater meg å begynne på den, Fredrik. Jeg har også merket at kommunen er veldig nysgjerrig på dette, og så villig til å gå inn i dette. Rambøll tok en kartlegging i fjor, en rapport som kom i fjor, som viser at flere kommuner har begynt med dette med arealregnskap, men det er litt armer og bein og veldig inkonsekvent. Mitt råd er å forsøke å lære så mye som mulig og tilegne seg den kunnskapen man har på sånne seminarer som dette her, men kanskje ikke iverksette et stort apparat enda. Det er litt prematurt med tanke på at nå har kommunaldepartementet lyst ut et stort prosjekt der man skal gjøre rede for hva kan metodikk på arealregnskap. KRD har lyst ut et prosjekt som er en del av dette. Så vi er i støpeskjeen på dette. Ikke investere halve kommunebudsjettet på et arealregnskap som kanskje ikke har livets rett om 3 år. Så vær litt tålmodig, men vær bevisst på problemstillingen og vær bevisst på det Fredrik Vikse sa. Inntil videre, så ikke bygg ned myren deres. Det tenker jeg er et godt utgangspunkt. Takk til, siden det er kommuner fra hele Viken her, så er det noen kommuner som ligger veldig nær kysten. Der kan du jo ha det samme i forhold til strandsonen. Altså har du bygd ned 80% av strandsonen din, så er det kanskje et tydelig tegn på at hvis vi skal ha noen sjøfugl tilknyttet av de områdene i kommunen, så er de nødt til å ha noen leveområder. Og det må man planlegge for. Og så sitter man gjerne i veldig mange kommuner nå med sammenslåtte kommuner. Kanskje er man ganske mange gamle reguleringsplaner som man kan ta en liten sikt på. Se på, er det noen utrolig viktige naturområder i disse gamle reguleringsplanene, kanskje kan man føre det tilbake til NNF. Man gjorde jo det i Lillestrøm, så det var en hel del områder som man hadde gjort det. Man har gjort store endringer i Oslo og Bergen. Så det er et grep. Ta og bruk kommuneskogen deres, i hvilken grad man har det, og innfør plukkhogst i større grad enn en sånn flathogst. Oslo kommune har gjort dette veldig bra. Og så kan dere, det tredje poenget mitt var liksom kantvegetasjonen langs alle elver.
sørg for det da. Også sørg for disse, still de kravene til de konsekvensutredningene. Så få det inn der, få de ambisjonene inn der, og tving disse konsulenttypene til å levere på disse tingene, så får du et bedre kunnskapsgrunnlag som dere kan bruke senere. Dette her var veldig spennende og veldig bra spørsmålsrunde. Til det siste som Fredrik var inne på, jeg, som en som jobber i planavdeling og statsforvalteren, så prøver vi å hjelpe til hjelpe kommunene med det. Så det veldig fint at du nevnte. Jeg ser vi får spørsmål om god praksis på arealregnskap, og nå skal vi straks ta et dypdykk i Kommune-Norge. Vi skal høre fra både Trondheim, Nordre Follo og Lillestrøm. Men aller først skal vi ha en liten pause, og så begynner vi akkurat klokka 14.10 med Evelyn Gildemin fra Trondheim kommune. Så da får dere tusen takk, Fredrik, Jørgen og Nikolai. Tusen takk for tiden deres og for kjempespennende diskusjon, og så gleder vi oss til videre diskusjon om det her. Og så får dere seminar i morgen. Hei. Ses 14.10. Da klokka 2:10, og vi starter igjen med Evelyn Gildemin, som rådgiver i Trondheim kommune. Vær så god. Ja, hei, takk. Da regner jeg med at dere ser skjermen min og hører meg godt. Takk for et veldig bra seminar så langt, og veldig spennende diskusjon nå rett før pausen. Jeg hadde veldig lyst til å hive meg på. Jeg skal fortelle dere litt om hvordan vi i Trondheim kommune har jobbet litt med det her med arealregnskap. Vi har ikke noe fiks ferdige svar, ikke noe fasit, har ikke kommet seg veldig langt, men i hvert fall har vi noen tanker da. Selv så jobber jeg på Miljøenheten i Trondheim kommune, hvor vi er rundt 45 ansatte som jobber med ulike oppgaver innenfor miljørett og helsevern og klima og natur og landbruk. Jeg jobber på avdeling for landbruk og naturforvaltning som naturforvalter. Og har da bakgrunn fra vegetasjonsøkologi. Jeg kan jo begynne med å skryte litt da. I Trondheim så var vi ganske tidlig ute med å lage en egen handlingsplan for naturmangfold. I 2006 ble den vedtatt, hvor vi på en måte staket ut kursen og sa litt om hvordan vi så for oss at vi skulle forvalte naturmiljøet på en bærekraftig måte. Det var en sånn todelt strategi med kunnskapsinnhenting og iverksetting av tiltak, som på en måte var noen viktige knagger vi hang dette her handlingsplanen på. Det ble da til en temaplan for naturmiljø. Så det var veldig godt politisk forankret, utløste en god del midler som gjorde at vi fikk kartlagt veldig mye natur i Trondheim. Så det har vært veldig, veldig bra, har hatt god erfaring med det. Nå er det her noe som er under revidering. Det er blitt bestilt rullert, som skal bli en kommunedelplan for naturmangfold. Planprogrammet ble fastsatt i desember i fjor. Kortversjonen av hovedmålet er at tapet av naturmangfold skal stanse, så vi skal ta vare på naturen i Trondheim og styrke leveområder for arter. Det er selvfølgelig mye mer enn det, men det er jo ikke tema for presentasjonen her nå. Men vi ser at i forbindelse med det her, så er det jo dukket opp en del politiske interesser rundt dette her med å utarbeide et arealregnskap og koble det mot arealneutralitet. Og så ser vi, som det har blitt påpekt her også, det er jo naturmangfoldet blir jo påvirket av måten vi bruker arealene på. Så det er en god del andre planprosesser som pågår, hvor vi fra naturforvaltningen ønsker å koble oss veldig tett på, fordi at de påvirker måten vi bruker arealene på. Og det er da en ny landbruksplan som er under utarbeidelse, det er en plan for friluftsliv og grønne områder, så det går opp på alt fra tilrettelegging for friluftsliv og rekreasjon og lekeplasser, badeplasser og så videre. Kommuneplans samfunnsdel er jo godt i gang. Gamle Klæbu og gamle Trondheim kommune ble slått sammen fra 1.1.2020. Så nå prøver vi å få på plass et felles planverk. Og så er da ikke minst kommuneplans arealdel er nå nettopp satt i gang med at vi skal få på plass en ny arealdel.
for den nye store kommunen. Vi har mye av de samme utfordringene som Lillestrøm pekte på, en kommun I vekst. Vi har også ganske mye lavinedaler og mye kornproduksjon, så vi har jo både jordbruksareal og naturareal som vi mener viktig å ta vare på. Så som sa, så har det jo dukket opp en del interesse og engasjement rundt dette her med arealregnskap. Ikke minst I forbindelse med at bystyret erklærte klima- og naturkrise I november 2019. Der ser vi jo at det kom et vedtakspunkt om at Trondheim kommune skal etablere et arealregnskap. I tillegg så stod det et punkt om at de ønsker en arealanalyse I god tid før neste regjering av KPA, hvor man da synliggjør hvilke områder som satt av til bevaring av naturmangfold, og om disse henger godt nok sammen. Sentrumsstrategien for Trondheim, der dukket det opp en bestilling om et grønt regnskap, etter samme metodikk som Oslo har laget. Vedtak etter interpellasjon om arealneutralitet I fjor høst, der ble det da sagt at kommunen bør ha som mål å bli arealneutral, og dette skal da bli en del av vurderingen I kommunplanens arealdel. Og så sist nå, ikke minst I forbindelse med årsrapporten for temaplan for naturmiljø I Trondheim, vi legger frem en årsrapport hvert år, som sier litt om hva vi har gjort og hvor status det for naturen I Trondheim, hvor langt vi har kommet. Så I forbindelse med det så ser vi at det var litt utålmodighet blant politikerne. De vil gjerne ha på plass et arealregnskap, og de koblet det på kommunedelplan for naturmangfold. Så vi har jo brukt litt grann tid I Trondheim til å sitte og tolke alle de her politiske vedtakene og diskutere litt sammen med planfolk og statistikkfolk og folk fra de ulike fagmiljøene I Trondheim hvordan vi skulle ta tak I dette her. Vi mener jo at det ikke riktig å koble et arealregnskap kun til kommunedelplan for naturmangfold. Det jo, som det sagt her tidligere, også på seminaret, det jo I kommunplanens arealdel at vi avgjør hvordan områdene skal brukes. Så vi mener det jo riktig å koble det opp mot arealdelen. Men it's a jungle. Jeg ser jo at I diskusjonen I chatfeltet også, det at noen spør om forskjellen mellom et arealregnskap og et naturregnskap. Noen sier at arealregnskap en del av naturregnskap. Vi har tolket det annerledes I Trondheim, litt mer som Nikolai egentlig var inne på. Et naturregnskap, et kunnskapsgrunnlag til et større arealregnskap. Så jeg ser at det et stort behov for å avklare begrep og ikke minst metodikk og ja, hvordan vi skal ta tak I dette her. Vi var jo I starten veldig usikre på hvordan vi skulle ta tak I det. Jeg var jo litt, kikket litt på den rapporten fra Rambøll da, som fikk kartlagt praksisen rundt bruk av arealregnskap I kommunene. Som nevnt tidligere her også, det er jo ulik praksis. Det ingen standard metode. Noen kommunene har brukt det her kun for å vise en fordeling av arealene I kommunen, mens andre da har mer brukt det konkret som et planleggingsverktøy og koblet det opp mot befolkningsprognoser og utbyggingsreserver og så videre. Så det på en måte mer sånn planmessig tolkning av hva et arealregnskap skal være. Men når jeg leste det så tenkte jeg, aha, men da det vi jobber med på naturforvaltning mer et naturregnskap. Og det Sabima har vært inne på og sagt at det kommunene bør utarbeide, tenker jeg, jo egentlig et sånt naturregnskap da. Men det blir jo en diskusjon om begrepbruk. Det tenker jeg vi bare får avklart og være tydelig på hva vi mener med de ulike begrepene. Ja, så det her igjen det vi fant ut litt om arealregnskap, et verktøy for å vise hvor mye man skal bygge ut fremover. Og hvor mye av de her grønne områdene som vi opptatt av, hvor mye de da eventuelt blir borte. Og hvilke arealreserver man har koblet opp mot
tilstanden de har knyttet til natur. Så har vi en kollega også som tidligere jobbet på Miljødirektoratet, så når han hørte om det her med arealregnskap, så var han sånn, ja, men vent litt, jeg kjenner jo noen som har jobbet med dette her, så han fisket frem et notat som ble laget av Miljødirektoratet sammen med SSB og NIBIO, blant annet, som oppsummerer dette her, som svarer på et oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet og sier litt om datagrunnlag og forutsetninger for å utvikle arealstatistikk og arealregnskap. Det er veldig nyttig lesing, og jeg regner med at det her er noe vi kan dele ut. Og det var veldig godt å høre at det nå er et stort oppdrag som blir utlyst av departementet for å da på en måte få på plass dette her med arealregnskap. Men det notatet er veldig greit som en sånn teknisk gjennomgang av det som finnes per i dag. Det de anbefaler på kort sikt, jeg må slå opp litt grann selv i notatet, men det viser jo litt av utfordringer knyttet til de naturdataene vi har per i dag, er jo ikke nødvendigvis samlet inn eller laget på en sånn måte at de lett kan brukes i et sånt arealregnskap. Det krever jo kanskje en del bearbeiding, så det må man jo se litt på. Men SSB sitt statistikkgrunnlag eller sine data knyttet til arealbruk og arealressurser er jo helt klart noe vi kan bruke nå på kort sikt. Vi skal lage et arealregnskap i kommunene, og da må vi da sikre en definisjon av de hovedøkosystemene. Så det vil jo gjøre det mulig hvis det haster å få på plass, hvis vi ikke kan sitte litt på gjerdet og vente på at det blir en nasjonal metodikk som blir klar, og på en måte på kort sikt få en slags forenklet arealregnskap. Ja, dette har jeg jo vært inne på. Det er jo behov for å avklare begreper og hvilket datagrunnlag man kan bruke og metodikk. Så hvordan har vi tatt tak i det i Trondheim? Det kartet dere ser her viser jo det er jo basert på AR5-dataene, så viser litt hvor de ulike kategoriene befinner seg hen i Trondheim. Og kakediagrammet viser da, er basert på SSB sin arealstatistikk, hvordan arealene blir brukt på overordnet nivå. Hva er skog, hva er jordbruk, og hva er bebygd, og så videre. Så dette her kan vi da bruke, men vi vet jo ikke det at vi har over 50% skog, det sier jo ingenting om kvaliteten i dette knyttet til natur. Hvor mye av det er produksjonsskog, hvor mye av det er gammel skog, har vi noen naturskog i det hele tatt, så da må vi ta en dypdykk i skogdata, for eksempel, om vi greier å få noe fornuftig ut av det. Men sånn i første omgang, så tenker vi at i kommunedelplanen for naturmangfold, så kommer vi til å lage en del sånne kartanalyser som da blir et kunnskapsgrunnlag inn mot kommuneplans arealdel, hvor vi da ønsker å være tydelig på hvilke arealer er det som er no-go, ikke rør, hvilke arealer som trenger å bli restaurert for eksempel, og på en måte være litt mer tydelig på at natur skal være en premiss i arealforvaltningen i Trondheim kommune. Men det å ha en oversikt over tilstanden til disse områdene, det er jo ikke bare. Når det gjelder vannforvaltning, så har man gjort et godt arbeid knyttet til akkurat det. Hvor man har oversikt over de vannforekomstene, om de er god, middels eller dårlig tilstand. Det har vi ikke på de ulike arealene. Vi kan for eksempel si at vi har så og så mye prosent myr, men kanskje noe av det er grøfta og kanskje ikke har noe særlig verdi for naturmangfold lenger, med mindre det blir restaurert. Så en kartanalyse som viser hvor mye kartlagt natur har vi. Dere ser nå lista selv, da, naturtyper og vilt og masse forskjellige naturdata som vi greier å få tak i. Kan jo si oss litt om hvor mye er da kartlagt eller verdisatt. Men vi må jo huske på at det der er gjort etter ulike metodikker, og dekningsgraden varierer. Men det er jo det beste vi har per i dag. Men det kan vi da bruke som et grunnlag igjen for kommuneplans arealdel. Og da kan vi jo se hvor mye arealen i kommunen er da avsatt til natur
Er det noe som er regulert til bevaring og så videre? Eller er de sikret på en annen måte? På sikt så ønsker vi å ha noen gode overvåkingsprogram som gjør det enkelt for oss å kunne ha oversikt over tilstanden og endringer i disse naturområdene som vi har fått kartlagt. Og så kan man da bruke masse andre fjernmålingsdata for eksempel til å få ut ekstra informasjon. Så det her er jo noe som viser dekningsgraden av vegetasjon, så klorofyll, ikke klorofyll, på de ulike valgkretsene, tror jeg, det øverste bildet til venstre, mens det bildet til høyre viser etter AR5-kategori. Også det nederste bildet har vi brukt laserdata for å plukke ut hvor er det tre vegetasjon hen. Så alt dette her kan hjelpe oss til å se litt på hvor er vegetasjonsdekket, og har det endret seg over tid? For vi har flybilder fra 2010, og dette her er tatt til fjor i 2020. Dette kan også være gode verktøy for å vise oss hvor det eventuelt mangler grønne korridorer, siden dette også var en del av bestillingen. Så det er veldig mye vi kan gjøre, og vi famler litt og prøver oss litt frem. Men det er jo det her vi gjør det for. Den figuren liker jeg veldig godt. Det er laget av Stockholm Resilience Center, og det er jo den nederste ringen vi jobber med. Det er jo det å ivareta klima og natur og livsgrunnlaget. Så tenker jeg at oppsummert fra våre erfaringer hittil, så tenker vi må bli enige om begrepsbruk. Hvilket ambisjonsnivå skal vi legge oss på når det gjelder arealregnskap? Og så ikke minst sette opp sånne flotte seminarer som dette her og lære av hverandre. Så vi skal mase litt på statsforvalteren i Trøndelag og få til noe lignende. Så da sier jeg takk for meg. Tusen takk til Evelyn og Trondheim kommune. Det var jo et svar akkurat på den diskusjonen vi hadde i sted med begrepsbruk, og veldig spennende å se hvordan det ble løst hos dere. Vi skal videre til Nordre Follo og Arild Øyen. Plansjef i Nordre kommune. Vær så god, Arild. Og igjen, hvis dere har spørsmål til noen av kommunene, så stiller dere de bare nå, så samler jeg i chatten. Og så samler jeg de opp til etter at Nordre Follo og Lillestrøm har sine innledninger. Arild, vær så god. Takk skal du ha. Ser dere presentasjonen nå? Det gjør vi. Og hører deg. Bra. Ja, takk for invitasjonen. Jeg jobber i Nordre Follo kommune og leder en avdeling som heter byutvikling og arealplanlegging. Og det jeg kan bidra med her i dag, det er å si litt hva vi har tenkt og gjort så langt når det gjelder dette temaet her. Hva slags innfallsvinkel vi har, og hvilke grep vi tenker å gjøre videre. Og prøve å formidle litt av det vi har gjort så langt. Skal vi se. Få opp på litt. Det kommer sånn lobbymusikk inn her. Skal vi se. Bare kort, så dere ser hvor vi er fra. Nordre Follo er en ny kommune, så vi er jo da gamle Oppegård kommune og Ski kommune, som ligger rett sør for Oslo, og vi er rundt 60.000, eller har unna 60.000 innbyggere, og er jo da midt i pressområdet fra Oslo og det som går sørover mot Moss. Når vi slo oss sammen fra 1.1.2020, så ble det laget i forkant, eller i den prosessen der, så ble det laget en felles samfunnsdel for Nordre Follo. Så lagde vi en arealdel til hver kommune, for den skulle jo vedtas før 2020, og dermed så måtte vi ha, eller hvert kommunestyre måtte vedta arealdelen i sin kommune, men det ble likelydende bestemmelser stort sett, og så også tekstinnholdet. Men vi hadde nye plandokumenter da, inn i den nye kommunen. Skal vi se.
Og den hadde med seg en god del tydelige føringer. Dette fra tekstdelen i arealdelen, og der står det klart og tydelig at Nordre Follo skal være arealnøytral kommune utenfor dagens bebygde områder. Det vil si at vi skal gjenbruke og fortette områder som allerede er utbygd, framfor å bygge ned naturen. Og så skal vi sikre at arealnøytralitet skal gjelde for alle naturområder innenfor områder regulerte bebyggelse. Og så kommer det mest hårete her da. Slik at alle skogholdt, 100-metersskoger og parker ikke endres. Den er ganske, det er et hårete mål og en veldig tydelig føring. Og så skal vi tilstrebe nullvisjon da, for omdisponering av dyrka eller dyrkbar mark. Så vi har veldig tydelige forventninger og føringer i de overordnede dokumentene i kommunen da, for det arbeidet vi nå gjør. Og så er jo ikke dette nytt for så vidt. Vi har allerede jobbet en stund med tydelige nasjonale forventninger, regionale forventninger, som på en måte har strammet strikken betydelig til de siste årene, så vi har vært igjennom allerede to rulleringer med ganske klare føringer for arealforvaltningen vår, alt fra FNs bærekraftsmål til da regional plan for arealtransport i Oslo og Akershus, som er veldig tydelig på hvordan kommunene skal forvalte arealene sine og hvordan de skal bygge ut. Så dette ligger i bånd. Det betyr at vi gjør masse av dette. Vi river gamle eneboligområder. Og så bygger vi blokker og fortetter og transformerer da i sentrumsnære områder knyttet til kollektivtraséer og kollektivknutepunkter. Så vi er allerede godt i gang med det. Og som sagt så har vi også rullert planer tidligere. Her ser dere to kart fra den nordre delen av kommunen, det gamle Oppegård. Og i kommuneplanen som gjaldt fra 2007 til 2019, så lå det inne store framtidige utbyggingsområder ute på Svartskog, som ligger helt mot kysten i vest. Og som følge av de vurderingene og de føringene vi har jobbet under nå en del år, så ble det ved forrige rullering nå, så ble de områdene tatt ut, for dette var jomfruelig mark og store skogområder ute på Svartskog. Så de ble da tatt ut av kommuneplan. Og ved siden av det så har vi også strammet inn arealforvaltningen i forhold til at vi har definert såkalte prioriterte utbyggingsområder langs jernbanen nedover. Og da er det Kolbotn, Myrvold, Greverud, Oppegård og så videre, så jernbanestasjonene på Østfoldbanen, som da, der vi sier at dette er de prioriterte utbyggingsområdene i kommunen vår. Og så har vi noen ytre rammer da, som ligger der. Vi er kystkommune og har kyststripa i vest, og den skal forvaltes. Så har vi mye skog i kommunen, og som vi ser på kommunekartet her nå, det som er skravert, det er marka, markaloven. Så vi har jo allerede i dag et godt vern om hele den østre delen av kommunen vår gjennom markaloven. Så der har vi noen gode verktøy allerede. Ja, så det er status så langt. Og så Nordre Follo har jeg skrevet, så langt alt vel, spørsmålstegn. Vi har jo mye som ligger til rette, et godt grunnlag, men vi så jo også det når vi slo sammen de to kommunene, at to gamle arealstrategier gir ikke nødvendigvis en god ny mot slutten av kommuneperioden også. For Oppegård og Ski så ble det også rullering av kommuneplanen lagt inn mange nye byggeområder. Det ble en sånn liten ketchup-effekt på flere ting, både sånn i slutten av kommuneplanperiode, eller en kommuneperiode, så er det vel forventet effekt også at man både lover investeringer og man er positive til nyetableringer og
og nye utbygginger da. Og så skjedde her også, så vi fant ut når vi gjorde opp regnskapet, gjorde opp boet for de to kommunene, at vi satt jo med veldig store boligreserver, opp mot rundt 14 000 boliger, anslår vi, og for da to kommuner som i sum har bygd rundt 350 boliger i året hittil, så har vi liksom boligreserver i flere tiår framover. Så, og da blir jo spørsmålet, hvordan skal vi håndtere og prioritere alle disse utbyggingsområdene? En problemstilling er det med befolkningsframskrivninger, ikke sant? Og hvordan skal vi håndtere liksom anslagene på vekst og så videre, og befolkningsutvikling? Hvordan skal vi se dette opp imot investeringer kommunen skal gjøre i sosial og teknisk infrastruktur? Så vi så at her hadde vi en veldig jobb å gjøre. Så det vi begynte med var også sortere disse utbyggingsområdene, plukka fram alle sammen, alle utbyggingsområder som da hadde mer enn 10 boliger, og så sorterte vi dem etter litt ulike farger her og kategorier, og da de blå var de da som på en måte vi vurderte at var kommet så langt, de var enten nylig vedtatt reguleringsplaner, det var gjort utbyggingsavtaler, man var kanskje helt fremme i byggesaksbehandlingen, så de lot vi bli. Så hadde vi noen som ble grønne områder, og som da vi så kunne komme fram og kunne satses på nå, fordi de var i tråd med arealstrategien i kommuneplan, og fordi det var dekning i forhold til sosial og teknisk infrastruktur. Og så satt vi igjen med de gule, og det var områder som for så vidt kunne være innenfor kommuneplanens føringer, men der det manglet infrastruktur. Og så hadde vi de røde, der det hverken var infrastruktur eller de var i tråd med kommuneplanens føringer. Så i to runder, så dette var farven i den første saken som vi sendte fram da til politisk behandling i desember 2020. Og så jobbet vi videre med dette her utover våren i fjor, eller nå i år, og la fram en ny sak igjen i juni. Og der fikk vi også, for det er viktig her å ha med seg politikerne på tankegangen, og få forankret dette her ordentlig før man setter i gang. For andre det om utbyggingsinteresser, utbyggere som presser på og så videre, og vi må ha med oss alle på å se det store bildet, sånn at vi kan stå i slagene når det kommer til sånn enkelt forslag. Så vi fikk også gjennomslag i den saken som gikk i juni på at en del grå, såkalt som gråfarga områder, det var områder som skulle vurderes på nytt når vi nå skal rullere arealdelen for kommuneplan. Den prosessen starter nå, eller har allerede startet internt hos oss, men offisielt starter nå i løpet av september og oktober. Så vi starter dette arbeidet for fullt da. Ja. Og dette med utbyggingsområder og prioritering av utbyggingsområder ble også sett opp imot en sak og et arbeid som gikk på det å lage en sånn langsiktig driftsanalyse og investeringsplan for kommunen, fordi at utbyggingsområdene skulle også se opp sammen de investeringene kommunen har mulighet til å gjøre, sånn at kommunen henger på med i utviklingen og så er med å styre den og ikke henger etter. Yes. Når vi skal inn i kommuneplans rullering nå, så det vi jobber med i forhold til dette temaet, det er jo da at vi skal fastsette kriterier for vurdering av arealinnspill i forbindelse med revisjon av kommuneplan. Der kommer vi til å være ganske tydelige på at, og prøve å få gjennomslag også, når vi legger frem planprogrammet til politisk behandling, at det er disse arealinnspillene utenfor da, eller i grønne områder, så skal vi avslå dem med en gang uten videre seremoni. Og så skal vi finne da nullpunktet for arealer som allerede ligger der, og som vi skal vurdere på nytt. Og så skal vi lage arealregnskap. Og så skal vi også gripe tak i dette med sikre blågrønne strukturer innenfor byggesonen. Nå ser jeg at tiden går ganske fort her. Hvor mange minutter er det jeg har igjen?
Du har igjen 3 minutter. 2 minutter. 3 minutter, ja. Vi begynte halv, gjorde ikke det? Ja, du til 40. Ja. Skal vi se. Når det gjelder disse arealene vi skal vurdere på nytt, så er det sånn at vi har en del arealer som ligger i kommuneplanen i dag. De ligger inne der som utbyggingsområder. Hvis vi ser på flybildet, så er det ubebygde områder. Disse skal vi vurdere på nytt. Og det er jo ganske klart at det er kanskje disse som ryker først ut når vi gjør den vurderingen her. Så vi har noen områder som både er inne i kommuneplanen, men også er ferdig regulert. Men som også er ubebygde områder, og det blir jo spennende hvor langt politikerne også tør gå da, i å reversere en prosess der man allerede har vært gjennom en regulering. Så det blir spennende å se videre. Og så er det det vi kommer til å gjøre senere i forhold til å lage dette arealregnskapet. Det er vel der har vi veldig mye data egentlig å spille på, det er vel derfor jeg liksom, kanskje må advare litt, eller i hvert fall være litt forsiktig mot det, og så be om disse standardene, og etterlyse standarder, og sitte og vente på at de skal komme før man gjør noe. Alle kommuner har mer eller mindre gode data på ulike temaer som de kan begynne med, og jeg tror det er viktig at hver en kommune også begynner forsiktig med det de har, og får god forankring for tankegangen og tankemåten inn i mot politikere og så videre. Og begynner der, for når kommunene selv oppfatter at dette blir et nyttig verktøy for dem, det er da dette begynner å rulle skikkelig. I Nordre Follo så har vi både kartlagt friluftsområder, så det har vi lagt inn kartbasert informasjon om. Vi har hensynssoner for naturtyper, vi har kulturlandskaper som til høyre her rundt Ski, som er kartfestet. Vi har gjort en del undersøkelser, dette er rundt Kolbotn, i forhold til blå strukturer, flomsonekart og så videre. Her ligger også en del arealer som er veldig viktige i forhold til å håndtere klimautfordringer, og som ble kartfestet, og som også kan inngå i regnskapet her når de gjør opp status i forhold til utbyggingsområder. Aril? Ja, jeg tror jeg gir meg der. Tida gikk litt fort her, men... Ja, men jeg har ikke så mye mer detaljer rundt det enn det. Det gir en smakebit på hvordan vi har gripet i dag nå i hvert fall, og så kan vi jo sende ut denne presentasjonen etterpå, og kan de se litt mer hva vi jobber med. Veldig bra, og veldig spennende å se hvordan det løper når det er flere kommuner som blir en. Og det er kanskje litt av problemstillingen når vi nå slipper til Lillestrøm kommune og Alexander Mæland. Og Martin viser en forhåndsfilm, og så har vi fått inn noen spørsmål som vi tar etter Alexander sin presentasjon er ferdig. Hei, jeg heter Alexander Mæland og jobber som rådgiver innen GIS, statistikk og analyse i Lillestrøm kommune. Jeg arbeider med å lage et arealregnskap for kommunen. Jeg har kommet et stykke på vei, men har mye arbeid igjen før jeg er ferdig. Jeg ønsker å dele noen av erfaringene jeg har gjort med. Grunnen til at vi jobber med arealregnskapet i disse dager er at kommuneplanens arealdel rulleres. Lillestrøm kommune er et resultat av sammenslagen av Skedsmo, Sørum og Fett i 2020. Og det er 3 kommuneplaner som skal harmoniseres og slås sammen til 1. Et utkast til planforslag skal være klart innen 1. mars. Det er mye arbeid, og tida går fort. Den langsiktige arealstrategien som ligger til grunn for kommuneplanen er på høring nå. Den bygger på prinsippene om grønn grense fra regional plan for arealtransport i Oslo og Akershus. 90% av bolig- og arbeidsplassveksten skal skje i prioriterte vekstområder ved kollektivknutepunkter.
10% av veksten skal være likeholdsvekst i øvre deler av kommunen for å understøtte eksisterende bomiljøer og kollektiv- og servicetilbud. Denne strategien representerer en tydeligere prioritering av vern og et sterkere fokus på by- og stedskvaliteter enn det var i de tre sammenslåtte kommunene. Så hvilke behov skal arealregnskapet vårt dekke? Regnskapet er en viktig utredning til kommuneplanens arealdel og må være ferdig innen 1. desember. Boligbyggingspotensialet skal estimeres. Det skal lages oversikt over jord- og skogbruks- og naturområder. Regnskapet skal være et verktøy for å vurdere foreslåtte endringer i kommuneplanen. Og det skal belyse konsekvensene arealbruken har for klimagassopptak og utslipp. Arealregnskapet utarbeides også for å følge opp et vedtak fra kommunestyret som i korthet går ut på å kartlegge og sikre eksisterende naturverdier, avklare hvilke naturtyper som bør tilbakeføres eller restaureres, og for å styre mot arealnøytralitet. Regnskapet kan, når det gjentas etter en tid, brukes til oppfølging av arealstrategien. Det kan da kontrolleres om den reelle arealutviklingen er i tråd med strategien om sterkere vern av jord, skog og natur. For å estimere boligbyggingspotensialet på ubebygde eiendommer innenfor gjeldende kommuneplan, har jeg utført en GIS-analyse for å få filtrert ut ubebygde eiendommer. Så har jeg laget en nettkartløsning slik at plankyndige kan evaluere om eiendommene er utnyttbare, hvilke typer boliger som kan bygges der, og estimering av antall boenheter. Det å ha denne informasjonen i en nettkartløsning gjør det enkelt å lage statistikk og muliggjøre visualisering og romlige analyser. For å estimere boligbyggingspotensialet i sentrumsområder, altså transformasjonspotensialet, tenker jeg å koble planavdelingens regneark med anslag av antall boenheter, boligtype og antall etasjer til kartløsningen som jeg allerede har laget. Plankyndige kan deretter reevaluere tidligere anslag i kartløsningen. For eksempel redusere antallet etasjer, som betyr en reduksjon i antall boenheter. Samlet boligbyggingspotensialet fra transformasjon i sentrumsområder og utbygging av ubebygde eiendommer vil bli vurdert opp mot en ny boligprognose. Er det større boligbyggingspotensialet enn nødvendig, kan utbyggingsområder tas ut av kommende kommuneplan. Jeg har gjort noen forberedelser til å lage arealstatistikk for jordbruk, skogs- og naturområder. Jeg har laget meg et stort regneark med oversikt over aktuelle datasett, med lenker til hvor dataene finnes og lenker til nettsider med ferdige diagrammer. Av generelle datasett har vi SSB og arealbruk og detaljerte ressurskart, og det detaljerte ressurskartet til NIBIO, som heter AR5. Andre viktige datasett er naturtyper og arter. Friluftsområder er kartlagt og verdsatt, og det er flere andre aktuelle datasett. Verneområder og geologi, for å nevne et par. Jeg har prøvd å sette meg inn i ajourholdet av datasett for
jordbruk, skogs- og naturområder, fordi det sier noe om mulighetene for å lage statistikk. For eksempel for det viktige datasettet med arealressurser, AR5, så er det jordbruksarealer og endringer av disse som er hovedfokus. Slike arealer ajourføres kontinuerlig eller minst årlig. Men hvis et skogsområde hugges for at det skal bygges boliger, kan det ta flere år før dette vises i kartet. Naturlige endringer som gjengroing blir heller ikke fanget opp. Men når kommunen flyfotograferes, som typisk skjer hvert femte år, blir hele datasettet ajourført. Eksempelet til høyre viser en viktig naturtype, gammel løvskog, som ikke er oppdatert i henhold til veien som nå kutter gjennom området. Området vil ikke bli oppdatert, for det skjer en ny feltkartlegging. Så jeg må vurdere om jeg skal preparere datasettene før jeg trekker ut statistikk. Det vil si klippe mot nye bygninger og veier. Hvis jeg velger å gjøre det, bør jeg sikkert inkludere noen buffersoner. Og ofte etter klipping så vil det bli noen små arealer igjen som bør klippes vekk, eller slettes, men ja. Som tidligere nevnt har vi i Lillestrøm kommune et vedtak om at vi skal arbeide mot arealnøytralitet. Men hva skal arealnøytralitet bety for oss? Så BIMA sin kortversjon av arealnøytralitet er netto null tap av natur. Det vi spør oss om er hvordan vi skal tolke og operasjonalisere arealnøytralitet. Da tenker jeg på utover det som gjøres i forbindelse med grønn grenseprinsippene. Skal vi opprette en økokonto der utbygger betaler for å bygge ned natur og pengene settes av til restaurering? Da trenger vi en arealbank med potensielle restaureringsarealer. Vi har bestilt en rapport over restaurerbar natur fra Ecofact. Rapporten er ikke helt klar enda. Det er gjort noe NIN-kartlegging i sommer som skal inkluderes i rapporten. Det må utredes hvilke utvekslingsregler som skal gjelde. En mulighet er like for like. Så hvis et område med 10 dekar matjord skal bygges ned, må jorda først flyttes til et annet sted i kommunen. Det var hva jeg rakk. Takk for meg. Tusen takk til Alexander fra Lillestrøm også. Her får vi jo innblikk i kommunens arbeid fra litt forskjellige vinkler, og det er veldig spennende å se. Vi har fått noen spørsmål som vi tar før vi går videre i programmet. Det har kommet spørsmål til Trondheim om hvor mange av kartlagene som kommunen har laget selv, og hvor mye som er gjort av eksterne konsulenter, og det svaret har Evelyn lagt inn i chatten, så da kan dere se litt mer om det der. Og så er det spørsmål til Nordre Follo og for testing i tettbygde områder, hvordan dere sikrer at det ikke går ut ved viktig natur. Oppfølgingsspørsmålet der er, kan ivaretakelse av hverdagsnaturen være en del av arealnøytraliteten? Ari, vil du si noe om det? Du har fått ett spørsmål til, så kan kanskje ta det samtidig. Ja. Og det var om det her, den fargekodingen, og om dere gjør samme vurdering for næringsarealer som er avsatt i kommuneplanens arealdel, og andre aktuelle utbyggingsområder, da, sånn som dere gjør det på boligområder. Så de to spørsmålene, da. Jeg kan gjenta dem. Ja, jeg kan svare på det.
det er jo en utfordring i fortettingsområdet, eller det som er satt av til transformasjon og fortetting, å klare å holde på grønnstrukturen der. Så det jobber vi med nå gjennom en melding om grønnstruktur som starter opp nå, og da går det jo på å se hvordan vi kan og bør kartfeste og bevare viktig blågrønn struktur egentlig da. Den grønne med friområder og sånn, det er jo kartlagt en del friluftsområder også innenfor viktige friluftsområder innenfor byggesonen, så de er med, og så er det å samordne dette også med de her, særlig de vi får se nå i disse områdene vi har flommodellering og sånn, så er det ofte tilknyttet av de blå og grønne, altså blågrønne områdene, og hvordan vi skal prøve å ivareta dem. Så vi har fokus på det, men vi har ikke fått kartfestet alle disse, men det er en tanke vi skal, eller sånn, det er en plan vi har om å få mest mulig av de viktige grøntkorridorene og så videre gjennom bebyggelsen, også enda bedre kartfestet da. Og så var det et spørsmål to, hva sa du, om det var gjaldt også næringsområder. Vi har først og fremst fokusert på boligområder, utbyggingsområder, for det er det er flest av. Men vi har også til ny vurdering en del av et næringsområde, der noe er ubebygd areal, som vi også skal vurdere på nytt innenfor næringsområdet. Men vi satt ikke med, det er ikke foreslått så mange nye, det er ikke foreslått nye næringsområder i ubebygde områder. Det er liksom boligutvikling det går i her. Og det har også vært sånn at en del næringsområder, litt eldre næringsområder, har vært foreslått til bolig også i kommuneplan. Så er liksom den. Det er der fokuset er, men vi vurderer også et av disse næringsområdene, eller deler av det, i den sammenhengen her. Vi tar et spørsmål til, og det var egentlig til alle et godt spørsmål, og det er det her med rundt knutepunkter og fortettingsområdene rundt knutepunktene, hvordan kommunene vurderer behov for blågrønne strukturer og sammenhengende korridorer. Der da, liksom fortettingsområder. Dere kan egentlig få svare på det alle sammen. Bare i kor. Ja. Du kan begynne. Jeg synes jo, altså det som jeg synes er spennende, som har endret seg fra tida de siste årene nå, det er jo det at altså vi snakker om økosystemtjenester og disse områdene. Før så kunne man møte argumenter med at hvis det var igjen et grønt drag eller et grønt område innenfor et bebyggelsesområde, så var sammen at nei, det er jo ikke i bruk, så det kan vi jo bare, det kan vi ta, mens nå er det så mye mer fokus på dette med hva slags ulike tjenester sånne områder gir, og ikke minst det vi har sett nå med flomhåndtering og flomveier og overvannshåndtering. Så vi har jo så mye bredere kunnskap nå på hva disse områdene står for, så det gjør det jo lettere å få gjennomslag for bevaringen av dem da, og vi har fått kartfestet i forskjellige temakart. Ja, jeg tror du er inne på noe viktig her, Arild. I Trondheim så ser vi jo at det er ikke noe vanskelig å argumentere for å ivareta de områdene hvor vi finner rødliste arter og hvor det er kjempesårbare naturområder, men det er nettopp den der grønne infrastrukturen og det vi velger å kalle hverdagsnaturen med gror og selje og rogn og osp, som er litt sånn kjedelige arter. Folk flest synes jo ikke det er noe spennende, men som nettopp har viktig funksjon først og fremst for naturmangfoldet, men det er ofte litt vanskelig å få forståelse for, men da tenker jeg man kan legge vekt på de her naturgodene da. Men så gjelder det å liksom få inn gode innspill fra fagfolka på hvordan grønn infrastruktur er det viktig å ivareta, bredde, lengde, for det får jeg ofte spørsmål om fra mine plankollegaer. Ja, men hvor bredt belte skal vi ha? Hvor stort skal det være? Hvor stort areal? Og det er ofte veldig vanskelig å svare på. Da må vi inn med betraktninger om samlet belastning. Er det så farlig om det lille skogholdet her forsvinner i det store bildet? Det er ikke alltid så lett å ta stilling til.
Men økosystemtjenester, naturgoda, kan vi nok bruke litt mer fremover, ja. Jeg tror vi har fått inn noen flere spørsmål, men vi har ikke så mye mer tid, så jeg oppfordrer dere gjerne til å svare i chatten, Alexander og Arila Evelyn. Og nå vi jo inne på litt av det som veldig interessant med, det har vært flere spørsmål knyttet til det, hva realregnskapet kan fange opp og ikke. Og akkurat det vi snakker om nå, der det viktig at vi også har dyktige fagfolk som klarer å se at natur ikke natur. Banken er nødvendigvis rettet på det en til en rundt i kommunen. Men det får bli mer diskusjon om senere. Tusen takk til Trondheim og Nordre Follo og Lillestrøm for innledningene. Veldig spennende å høre om. Vi skal et nivå opp i forvaltningen. Vi skal til Viken fylkeskommune og høre fra Stig Bortles, som fagleder. Vær så god, Stig. Takk. Ser dere representasjonen min? Det gjør det. Vi har i fylkeskommunen jobbet med arealregnskap det siste året. Og årsaken en politisk bestilling og litt fortvilelse fra de tre opprinnelige fylkeskommunene som utgjør Viken, om at vi har både en klimakrise og en naturkrise. Viken fylket er rik på naturressurser, og vi i ferd med å miste en del av dem. Jeg kan nevne at vi har de tre største elvene i Norge i vårt fylke, og veldig mange vannforekomster har dårlig til svært dårlig tilstand. Vi har en femtedel av Norges jordbruksareal, og veldig store arealer som er omdisponert. Vi har 80% av Norges landlevende arter, og strandzonen, som viktig for mange arter, der 53% nedbygd. Den lille figuren her viser på siden her viser at vi har at Viken kommunene har store planer om videre arealbruk som går utover jordbruksområder. Den oransje biten her planer for å ta dyrket eller dyrkbar mark. Så denne bekymringen har ført til at dette med arealregnskap har kommet inn som et mulig virkemiddel for politikk innenfor politikken. Det et ønske om at arealregnskapet skal gi oss den oversikten over arealbruken og utviklingen av arealbruken som vi mangler i dag. Og gi oss et verktøy for bedre å planlegge langsiktig naturforvaltning som ikke fører til økt naturtap. Det som har kommet fram i løpet av dagen at vi i veldig tidlig fase. Vi har ingen nasjonal standard for arealregnskap. Denne rapporten til Rambøll viste at det var veldig stor forskjell i bruk av dette verktøyet. Og Rambøll forsøkte å se på dette med skal vi si bærekraftperspektiv og naturperspektiv, og da endte de opp ikke med et arealregnskap, men med noen fylkeskommunale forsøk, blant annet Østfold fylkeskommune som satte arealgrenser i sin siste regionale plan for fylket. Så
vi trenger en dugnad her. Kommuner må med, KS må med, staten må med, forskningsmiljøer, statlige og frittstående må med, frivilligheten må med. Og vi har hatt flere representanter i dag som har kommet med gode innlegg. Så vi er tidlig og vi er i gang. Dette er mandatet og oppdraget vi har fått fra politikerne. Det kom sammen med budsjettmøte i desember 2019, hvor man først, for det første ønsket arealregnskap som et virkemiddel for bærekraftig arealforvaltning, og så i et vedtak listet opp en god del viktige elementer som skal være med i arealregnskapet, og trakk inn kommunene. Jeg nevner det spesielt siste punktet her, som virkemiddel for bærekraftig arealforvaltning i Viken, vil det være viktig at arealregnskapet tas i bruk som et aktivt redskap i kommunene. Da må kommunene selv kunne lage arealregnskap, så det er altså en del av oppdraget vårt. Så har fylkestinget i neste runde, budsjettrunde for 2021 i desember 2020 tatt opp arealnøytralitet, bedt om å få vurdert det, naturbudsjett, bedt om å få vurdert det, og helst få det lagt fram så fort som mulig, og få en vurdering av Vikens myrer. Og der er vi i skjæringspunktet mellom naturforvaltning og klima. Som Fredrik nevnte tidligere, så er det veldig mye karbon i myrer. Og så dette med å knytte klimaperspektivet inn i arealregnskapet er absolutt en del av prosjektet. Fylkesrådet har vedtatt en fireårig opptrappingsplan. Den forutsetter at vi utvikler et arealregnskap for Viken fylke, og at arbeidet organiseres slik at vi både får et fylkeskommunalt regnskap for Viken, men også arealregnskap for Viken-kommunene. Og så er fylkesrådet opptatt av at vi gjør dette i samarbeid med relevante aktører, slik at vi får et best mulig et regnskapssystem som står seg over år. Så vi er i gang med tre parallelle prosesser, eller i oppstart med arealregnskap for fylket, som vi allerede har startet. Utprøving i kommunene som starter denne høsten, og arbeid med en regnskapsmal for kommunene. Den starter til rett over på nyåret. Arealregnskapet for Viken fylke, der arbeider vi nå med indikatorer, datagrunnlag, detaljeringsnivå, verdigradering, rapporteringsformat. Det er mange problemstillinger vi er nødt til å løse. I løpet av denne høsten vil vi ha klart en begrenset pilot. Den viktigste funksjonen til 2021-piloten, det er egentlig å få fram hva som er utviklingsbehov, hvor vi må gå videre til å
og be om statlig hjelp og hva vi kan få til selv og hvilke gap vi kan fylle. Så har vi hatt en dialog med og har en dialog med KS som jobber med digitalisering og det å få til gode digitale verktøy vil være en del av prosessen fremover. Vi skal gjøre en vurdering som nevnt av naturbudsjett og arealneutralitet. Og jeg deler de synspunktene som har kommet før om at arealregnskapet er større enn naturregnskapet. Det er ikke tvil om at vi trenger å innhente mye kunnskap for å i det hele tatt kunne lage god naturoversikt for Viken fylke. Så har vi etablert kontakt med viktige forskningsmiljøer, og vi har kontakt både på departementsnivå og på direktoratsnivå for å følge med prosessene der. Vi er en del av et flerårig program som ledes av NIBR Oslo Mest, som kalles EcoGaps, som ser på prosess knyttet til arealregnskap. Og vi er med i et program som Nina og Niva samarbeider om, kalt Marea, hvor vi skal se på arealbruken i Oslofjordområdet. Så har vi deltatt i en SSB-søknad som ikke fikk tilsagn i år, men som det jobbes videre med til neste år. Utprøvinger til kommunene. Vi har fra i fjor, da vi startet arbeidet, så tok vi kontakt med Nordre Follo kommune. Og har sett på muligheten for å teste ut et arealregnskap i kommunene. Vi tror det at det å komme i gang med arbeid, konkret arbeid, vil være helt avgjørende for å få utviklet et opplegg for kommunene. Nordre Follo har et slags oppstartsmøte i november i år. Dette prosjektet har vi også samarbeidet med NIBR om, så det inngår i dette EcoGaps-prosjektet som NIBR driver. Så er tanken vår at vi skal få med flere kommuner etter hvert. At vi, altså Vikens kommuner er veldig mangeartet. Vi har de største sentrumskommunene, blant de største sentrumskommunene i arealområdene i Norge. Og vi er, samtidig har vi helt klare utkanter i flere deler av fylket. Alle deler av fylket. Så vi er nødt til å sy sammen et opplegg som med veldig ulike behov fra de forskjellige kommunene. Så derfor vil vi ha med oss et snitt av kommuner som gir oss et best mulig grunnlag for å utvikle en mal som kan brukes i arealplanleggingen i alle kommuner. Og denne malen, den skal vi ikke utvikle alene eller med bare de kommunene som skal lage regnskap. Vi forsøker å få etablert et kommunalt forum
som dekker bredden av kommuner, hvor vi kan diskutere behov og få hjelp til å komme fram til en mal som er nyttig for kommunene. Vi står jo ikke på bar bakke. Vi har litt erfaring fra arbeider i de tre gamle fylkeskommunene. Vi har dette arbeidet med vannforvaltning som er nevnt allerede, og vi har arbeidet med kartlegging av og verdsetting av friluftslivsområder som også er nevnt. Så vi vil forsøke å benytte de erfaringene vi har og samtidig forsøke å dra nytte av de utviklingsprosessene som skjer på statlig hold og innenfor forskning. Vi begynner å måtte runde av, men da er det drømmen de siste punktene. Dette er den siste, så det jeg ser for meg på slutten av perioden nå er at vi har utvikler maler og utvikler et veiledningsopplegg. At vi gjennom kontakt med staten får til en så godt det lar seg gjøre en standardisering, sånn at kommunene kan komme i gang med et regnskap som ikke må kastes veldig om på grunn av statlige standarder som kommer senere. Så vi håper at dette vil gi oss det i løpet av 4 år vil gi oss et veldig godt verktøy i arealplanleggingen. Takk. Tusen takk, og takk Stig for den litt mer sånn oversikten om hvordan dere tenker om det. Det tenker jeg var interessant for mange av kommunene. Vi begynner å nærme oss slutten på dagen, men som jeg nevnte før i dag, så blir det en workshop om det her 22. september, og det skal KS få fortelle litt mer om nå, før vi får en avslutning fra Ole Christian Østreng og Mia Valsjø. Men først altså, KS ved Halvard Lægreid skal fortelle litt om workshopen som kommer i september. Og da kom kjapt spørsmål om vi legger ut PowerPointen etterkant. Alle PowerPointene kommer ut på den siden hvor det har vært informasjon med program og sånn. Hei, hei. Takk for det. Hører meg? Vi hører deg. Fint. Jeg skal prøve å være rask. Jeg har ikke så mye tid til disposisjon her, men jeg vil først takke for å få være med på denne her veldig interessante webinaret her. Dette temaet er utrolig relevant nå. Her nå prøver jeg å dele min presentasjon, ser du an? Prøv en gang til nå, jeg skal bare avslutte den forrige. Skal prøve å dele en gang til. Ok. Del screen. Der har vi den, vet du. Der er noe, flott. Jeg skal ikke snakke mye om dette. Dette er jo bakteppet som vi nå har vært igjennom i dag. Klimakrisa, naturkrisa, dette her er INON-kartet, villmarkspreget naturområde som jeg har vært inne på i dag. Disse to krisene, klimakrisa, naturkrisa, de er jo, som det har vært inne på i dag, selvstendige kriser, men de henger også godt sammen. Jeg tror Fredrik Vikse sa at vi kan ikke velge mellom hvilken av disse krisene vi skal løse. Vi må løse begge. Og det er også en hovedbudskap i et notat som er helt i sluttfasen, som veldig snart blir presentert fra oss i KS. Vi har bedt forskerfellesskapet Sien som har laget et syntesenotat av det, 3 viktige temarapporter som kom i 2019. Som setter 2 fra klimapanelet og 1 fra naturpanelet som ser nærmere på disse 3 krisene og sammenhengene mellom dem. Og budskapet fra Science i det notatet er veldig klart. Det finnes helt klare, veldig viktige sammenhenger mellom krisene.
Samfunnet trenger gjennomgripende endringer som også berører arealbrukssektoren, hvis vi kan kalle det det. Vi må unngå nedbygging og omdisponering av areal, og vi må restaurere forringa økosystem. Dette er bakteppet som jeg ikke skal si noe mer om. Og så er det spørsmålet hvor langt har vi kommet da til å ta dette her innover oss. Det kom jo en bærekraftsmelding tidligere i år, og her er det jo tydelige spor av denne måten å tenke på. Skog, myr og jord er en del av løsningen, var noe av budskapet som ble lagt fram. Men så spørs det da, hvor langt har vi kommet når det gjelder konkret handling i handlingens 10 år, som det heter fra FN akkurat nå. Vi har i tillegg til den rapporten eller notatet fra Science som jeg nettopp nevnte, så har vi i KS bedt Vestlandsforskning om å lage en rapport som ser på sammenhenger, hvordan det blir sammenhenger i klima- og miljøpolitikk. Hvordan ser det arbeidet med sammenhenger ut? Det er jo sånn at tiltak på et politikkområde har også effekter på andre, og vi kan risikere at tiltak som er meint å bidra til et bedre klima, faktisk både forverrer klima og går ut over andre områder som tap av natur. Hvis den setter opp vindkraftverk i en myr for eksempel, eller hvis den planter skog der det ikke hører naturlig hjemme, så kan vi få en negativt samspillseffekt, ikke en positiv som vi trenger. Og den tabellen her, den er i denne rapporten. Her ser en nærmere på i styringsdokument, hvilken vekt er det på samspill i dag da, i de styringsdokumentene som er gjeldende. Jeg kan ikke gå i detalj her, men det er veldig interessant å se da, at i viktige dokument som nasjonale forventninger, for eksempel klimakur, så er det altså ikke vekt på den typen samspill i det hele tatt. Da. Og vi ser at det er en liten bevegelse, statlig planlagt retningslinje for klima- og energiplanlegging, og klimatilpassning, så ser vi at det er en slags kursendring. Det skjer noe her nå. Og det er jo mye som skjer rundt oss i EU, for eksempel, med en skogbruksstrategi som nå er til behandling. Og vi vet at Norge må rapportere til EU som del av Parisavtalen på utslipp av karbonutslipp, altså klimagassutslipp fra arealbruksendringer. Det må vi rapportere på. Dette kommer på dagsorden sterkere og sterkere. Det skal vi ikke være i tvil om. Og da viser den rapporten fra Vestlandsforskning at her er det ulike forutsetninger for å lykkes med ulike politikkområder. Når det gjelder utslippsreduksjonspolitikk og omstilling til fornybar energi, så er det høy tilgang på kapital og ressurser og subsidier tilskudd. Når det gjelder naturmangfold og klimatilpassning, da tilpassning til et endret klima, så er det helt andre ressurser tilgjengelige. Det er for eksempel tydelig i denne tabellen her, som viser statlige tilskuddsordninger, for eksempel til Enova teknologi- og energiomstilling. Der snakker vi om nærmere 3,5 milliard når vi går til klimatilpassning, og da er vanlig naturfare holdt utenfor, bare så det er sagt, men der snakker vi altså om 6 millioner kroner. Og det Vestlandsforskning har funnet tilskuddsordninger til naturmangfold, så handler det om 47 millioner kroner. Det er altså helt andre innsatsfaktorer vi har å gjøre med på de områdene. Og disse politikkområdene henger sammen, og dette vil vi jobbe mer med i KS i tida som kommer. Og det er dette som er oppspillet, altså jeg skal ikke informere om neste workshop, for det er ikke mye oppgave å lage den workshopen, men jeg var bedt om å gi et oppspill til neste workshop og hva den kan handle om da. Og kanskje dette her mulighetsrommet for bedre samspill noe å ta tak i. Hva slags grunnvilkår er det som må styrkes for å skape mer positivt samspill, mindre negativt samspill mellom ulike politikkområder? Da snakker vi om, særlig hos oss nå da, utslippsreduksjoner, ivaretagelse av naturmangfold, energiomstilling og klimatilpassning. Og da, dette veldig interessante seminaret vi nå har vært med på, som handler om arealregnskap, altså hvordan kan arealregnskap bidra her da, for å gå enda djupere inn i mye av det vi nå har hørt, som jeg har lært mye av i alle fall. Og vi er i gang her i KS. Nå ble vi invitert på en dugnad, og den kan jeg vel si at vi er i avdeling for samferdsel, miljø, plan og miljø som jeg jobber i, er innstilt på å være med på en dugnad i tida som kommer. Så får vi se hva det vil innebære i praksis. Men
Tusen takk for invitasjonen, og det var det jeg kunne bidra med av oppspill på så kort tid, akkurat nå i alle fall. Tusen takk for det. Vi er litt på overtid, så vi har ikke noen flere spørsmål. Tusen takk både til Stig og Halvar. Går vi videre til dagens avslutning. Ole Christian og Mia, ordet er deres. Tusen takk. Da skal jeg få opp en liten PowerPoint her. Vi skal gjøre dette veldig kort. Og jeg vil gjerne starte med å takke alle som har vært foredragsholdere her, og alle dere som har vært med i dag. Det har jo vært to veldig interessante og spennende timer med foredragene. Jeg vil gjerne takke Viken fylkeskommune, og spesielt Gerd, som har stått i bakhånd og loset oss gjennom det her fra første tanke fra oss i Miljønettverket og inn i den spennende dagen her. Og Kristin, du har jo ledet oss gjennom dagen i dag, og det har du gjort som en veldig bra jobb. Det er imponerende. Vi har jo vært en god gjeng i prosjektgruppa som har jobbet bak her, så jeg vil bare raskt takke alle som har vært med og bidratt inn i utformingen. Og nå er det over til Ole Christian fra vårt nettverk, altså Nedre Romerike Miljønettverk, som har en liten oppfordring og noen avsluttende ord. Da må dere lytte godt. Vi er jo, vi miljøvern- og klimarådgiverne, som vi kaller oss, da, har sikkert litt forskjellige navn i kommunen. Vi er jo type folk med noe faglig bagasje i sekken og urokråker. Så vår oppgave er nettopp å gjøre sånn som vi gjør nå, få i gang diskusjonene, og vi gir oss ikke med at vi har dratt i gang dette her, og sammen med fylkeskommunen og så videre. Vi ønsker at vi bruker dette springbrettet vi har fått i dag, og det vil komme workshopper videre som vil bli invitert til. Men det er rett og slett å få til den bærekraftige arealforvaltningen i praksis. Hvis dere tar et søk på diverse kommuners hjemmesider og visjoner og verdier og satsingsområder, så vil dere se mye fint der. Jeg kan i hvert fall si at det står mye bra bak det for Aurskog-Høland kommune. Det er det vi må ta på ordet, da, så det ikke blir bare prat. Jeg skal si en ting til, sånn fra kommunene. Vi må bare ikke lage så mye nytt. Vi må bruke de verktøyene som er der og som er kjent. Så det som blir sagt i forhold til plan- og bygningsloven og bruke det, det står i siste avsnitt, neste siste avsnitt der. Det er det jeg mener med det. Bruke det som ligger i verktøyene vi har i plan- og bygningsloven og kommuneplanens arealdel. Det er viktig. Gjør det enkelt, men ta vare på naturen og fotosyntesens kraft som dere så helt i starten fra filmen fra NASA. Så etter en eller annen form, men nå er det jo mye på gang, så vi er jo egentlig på gang med å legge til rette for det som står i siste avsnittet, som Stig fylkeskommunen nevnte noe om. Så det kan være noe vi snakker om kroner og øre og budsjett og regnskap, og nå gjør vi det med klimagassutslipp, og nå gjør vi kanskje det med noe av det viktigste, som er arealene våre. Takk for i dag.